Erik Selle, velkommen til en ny podcast. Det et år siden sist, omtrent. Takk skal du ha. Og det har skjedd ganske mye siden det, spesielt en ting som jeg vet du veldig opptatt av, noe du brenner for. I sin tid så fikk deg jo med på en, du var plukket ut som en av de, hva var det, en av de 100 viktigste? 50. En av de 50, ja, viktigste. Hva var det for den kåringen var? 50? Det Israel Allies Foundation, som kårer hvert år verdens 50 mest toneangivende kristne Israel-venner, da, globalt. Mm. Mm. Så jeg var på den listen i 21. Ja. Det jo, holdt jeg på å si, det jo ikke verst det, å måtte være såpass kjent internasjonalt for å være engasjert på vegne av Israel. Neida, det gjenspeiler det arbeidet jeg har gjort i Afrika siden 2012. Så flere av mine folk da har vært på listen flere ganger enn meg. Så det egentlig så bare viser det litt den globale trenden av hvordan Israel oppfatter, og det vi også oppfatter, at den antisemitismen vi trodde aldri skulle se dagens lys igjen i Vesteuropa, er på full fart opp igjen. Men at Afrika går andre veien, og at det er sterke toneangivende land og ledere i Afrika som ser Israel og Midtøsten-problematikken med helt andre briller enn det man i dag gjør i Vesten. Mm. Og det tror jeg reflekterer litt denne kåringen. Altså det du mener at på det afrikanske kontinentet, i hvert fall sør, da, så det en større grad av forståelse for Israels posisjon og handlinger også? Ja, ikke bare sør. Muslimske land som Marokko, Tjad, Egypt er jo i dag ganske solid på hva skal jeg si, Israels side, da, uten at vi gjør det til liksom en fotballkamp med tilhengere, men som forstår konfliktens natur. Da. Se på Egypt, som har forbudt det muslimske brorskapet, som Hamas nå en del av og plager Israel med. Det klart at Egypt forstår Israels situasjon. Marokko har jo gått disse Abraham-avtalene, hvor Marokko en nær venn av Israel i dag. Tjad, som et land som ønsker nær kontakt med Israel. Dette muslimske land som forstår hvilke terrorkrefter som faktisk nå utspiller seg foran våre øyne mot det jødiske folket og mot staten Israel. Mm. Og så kan du gå lenger sørover i Afrika, hvor du har store og sterke kristne nasjoner som ser dette antisemitiske bildet veldig tydelig. Da. Mm. Men det ikke litt, hva skal jeg si, når du snakker om Marokko og Egypt, så det vel, må man ikke skille der mellom styresmaktene, myndighetene og befolkningen når det gjelder synet på Israel? At det, at det fortsatt er dypt, altså en dyp sympati for palestinernes sak på en måte blant vanlige folk som på en måte blir fora med det som av informasjon, propaganda og så videre på sosiale medier og så videre? Jo, det tror jeg nok du vil finne ulike syn på gata. The Arab Street er jo et begrep. Mm. Det var jo det vi så da Vesten trodde den såkalte arabiske våren ville gi demokrati, og du fikk Muslim Brotherhood i Egypt, som var en, håper jeg, Vesten gjorde seg noen erfaringer. Da. Mm. Men i land som Marokko for eksempel er det jo veldig stor sympati for den jødiske befolkningen som en gang var der. Kongen i Marokko har jo ønsket alle jøder med marokkansk bakgrunn velkommen tilbake igjen. Og jeg tror ikke vi kan undervurdere den endringen som i de sentrale sunni-arabiske landene i forhold til Israel og også jødene. Og så du ser jo, etter Abraham-avtalen så er jo Emiratene, Dubai, er jo blitt det store feriestedet for jøder. Før reiste de mye til Tyrkia. Mm. Der har jo sultanen tatt over. Erdogan har jo endret Tyrkia kanskje i større grad enn det vestens folk egentlig skjønner. Da. Mm. Men du kan jo bare se det på turiststrømmen. Så Dubai og Emiratene investerer i Israel. Det er klart at dette sildrer ned på folks oppfatning.
Men det er klart at muslimske brorskapet kom jo til makten i Egypt gjennom denne arabiske våren. Mm. Og det er klart at det ligger jo til grunn, og vi ser jo det i Egypt på forholdet til kristne, hvor kristne jenter blir voldtatt, kidnappet, tvangsgiftet. Det er ganske tøft å være koptisk kristen på gata i Egypt. Men jeg tror vi må se på de store trendene hva gjelder det politiske nivået. Mm. Hva tenker du om dette historiske bildet når det gjelder islam og jødedommen? For det er jo de som kanskje med rette peker på at under skal jeg si, islams storhetstid så ble kan si, fra 650-tallet og kanskje fram til omtrent 1800-tallet så ble jødene i de muslimske dominerte rikene behandlet relativt bedre enn de ble i det kristne Europa. Og at det på mange måter var først med Israels opprettelse, eller hva skal jeg si, med sionismens framvekst fra slutten av 1800-tallet og tilflytningen av jøder til det som da var en del av det ottomanske riket, at den muslimske antisemitismen ble på en måte vekt til livet igjen da, med utgangspunkt i selvfølgelig de historiske omstendighetene som var rundt islams fødsel med de jødiske stammene i Medina og så videre. Hva tenker du om det bildet der at, hva skal jeg si, gitt at så lenge jødene var på en måte en veldig liten minoritet i de muslimsdominerte rikene, så ble de behandlet relativt godt, og at det var mange jødiske intellektuelle som gjorde seg bemerket i disse rikene, og at denne antisemitismen egentlig er i de islamske landene er et relativt da, historisk sett nytt fenomen. Jeg tror det er et ganske forenklet bilde. Antisemitismen ligger som en arv helt ifra Muhammeds tid. Altså, det var jo jødiske jøder som ble slaktet av Muhammed selv, så det ligger på en måte i DNA-et, og at islamisme er et moderne fenomen, det er jo et helt uhistorisk bilde gjerne som vi ønsker å omfavne i Vesten. Jeg har aldri det har aldri vært noe hyggelig å være dimmi i et muslimsk land. Jeg har vokst opp i et muslimsk land. Jeg har ganske bred erfaring. Hvor vokste du opp? Jeg har vokst opp i Bangladesh. Ja, akkurat. Et land jeg elsker. Mm. Min kone er frustrert, for halve hjernen min er bengal, sier hun, på godt og vondt. Mm-hmm. Jeg står aldri i en kø. Mm. For eksempel ja, og jeg pruter gjerne på Sandvika Storsenter. Det ligger liksom litt i blodet, så der er en frihet, en kultur jeg elsker, som er en del av meg. Men det har aldri vært hyggelig å være en minoritet i et muslimsk land, og det å si at antisemitismen blomstret opp med sionismen, det er jo historisk falsifisering. Simpelthen. Det som jeg er opptatt av nå, det er jo at... Men hvorfor mener du... For en ting, for at jeg har også hørt det sagt av en god del rabbiner, altså jødiske rabbinere også. Hvis du på en måte søker litt på YouTube, så er det også det en... Det er en versjon som på en måte er der ute. Det blir ikke bare sagt av muslimer at jødene på en måte ble, og kristne for så vidt, da, ble behandlet relativt sett bra. Det jeg selv har på en måte forklart det med, det er jo at de har en strukturert underordnet, så det du kaller dimmer i islam, altså, og så lenge man innfinner seg med at man er annenrangs borger i en islamsk stat, så kan man bli latt i fred. Man har på en måte en ordnet status sånn sett, men at det faktum at jødene simpelthen ikke kunne utgjøre noe utfordring til statsmakten under de islamske rikene, er en årsak til at man finner muligens da historisk sett relativt færre av disse pogromene og massakrene som man tross alt kjenner til fra europeisk historie mot jøder. Er det ikke noe tross alt i det, som også jeg heller ikke noe stor entusiast i forhold til islam, men at vi skal på en måte være rettferdige nok til å anerkjenne at jødene ble
dårligere behandlet i det kristne Europa enn det rent faktisk ble de islamske rikene i ganske mange hundre år? Jeg tror det er ingen som ønsker å, hva skal jeg si, renvaske Europa, eller den kristne antisemitismen, som også var teologisk forankret i erstatningsteologien. Men du har doktriner, og så har du mennesker. Ikke sant? Doktrinen ligger fast, teologien ligger fast, Muhammeds oppgjør med jødene ligger fast. Og så har du historiske realiteter hvor det er mennesker som sitter med makten, som så jo at jøder var en ressurs, og så kanskje hadde i perioder som også i Europa, hvor de hadde mildere perioder og bedre muligheter, men antisemitismen som en doktrinær tanke lå der jo hele tiden. Og du ser jo dette i moderne tid, ikke sant? Altså hvis du går tilbake til 1967, etter seksdagerskrigen, så var det jo ingen på 70-80-tallet som kunne tenke seg at den arabiske liga skulle inngå fredsavtale med Israel og se på Israel som en strategisk alliansepartner mot Iran, slik det foreligger nå. Den arabiske liga sitt Khartoum-møte i 1967, hvor de sa nei til fred med Israel, nei til anerkjennelse av Israel, nei til forhandlinger med Israel. Det var liksom njett, dette landet skal vi utradere til der hvor vi er i dag, hvor de sunni-arabiske landene under president Trump, som burde fått Nobels fredspris for Abrahamsavtalen, det er jo et sidespor som vi kunne hatt en egen podcast på, hvorfor ikke Trump fikk fredsprisen for Abrahamsavtalen. Men det har jo helt skiftet hele spilleregler, forholdet i Midtøsten ble endret når disse landene sier at, vet du hva, vi anerkjenner Israel, vi vil ha fred med Israel, vi investerer i Israel, de er en ressurs i Midtøsten for oss. Og det var nok en grunn til at Hamas gjorde det de gjorde 7. oktober også, fordi at de så at deres terror og hatspor da mistet fotfeste i den arabiske verden. Og det var nok et desperat forsøk på å gjenopprette den gamle hatet, hvor de også prøvde å dra inn og ødelegge fredsprosessen, særlig med Saudi-Arabia også da. Og det viser jo bare det at jeg ser ikke på islam som en fiende eller en motpol, liksom, fordi at jeg sier det samme i dag som svært mange arabiske kolleger, om man kan kalle det, politiske ledere, sier i forhold til Israel. Ser ting på samme måte. Jeg har samtaler med politiske ledere fra den muslimske arabiske verden. Du kan gå inn på YouTube og se hvordan sjeiker sitter og sier at Israel har bare en mulighet, og det er å gjøre ferdig Hamas, sånn som Egypt gjorde med brorskapet. Så jeg tror vi skal være veldig forsiktige. Altså, vi skal ikke dra opp disse kategoriske fiendebildene, men vi må holde oss til hva folk til enhver tid sier, og hvilken holdning. Tilbake i 1948 så ble jo alle jødene kastet ut av den muslimske verden. Det er jo derfor du fikk 800 000 jøder fra hele den arabiske verden inn, for de fikk 72 timer. Jeg har en veldig god venn som er i dag hotelldirektør i Jerusalem. Hans far var en meget velholden mann i Egypt. De hadde stort hus i Kairo. De fikk 72 timer på å komme seg ut. De hadde kunst på veggene for massevis av verdier og i det hele tatt. Og han forteller at faren i stille og rolig bare kjøpte en stor jakke og fylte med kammer og sakser og greier. Når de kom til grenseovergangen, så ble hermetikken de hadde med seg ødelagt. Smykkene ble tatt av mors fingre, og de begynte helt på scratch i Israel, kastet ut av Egypt. Egypt i dag er jo et helt annet sted. Og derfor så er ikke disse tingene svinger da, og vi må forholde oss til realiteten slik den er i dag. Og derfor så er det jo helt sjokkerende å se etter 7. oktober hvordan i vestlige land, i Oslo, 13 000 mennesker, roper slagord som alle vet innebærer
folkemord på jøder og utryddelse av staten Israel. Mm. Og vi får advarsler, vennlige råd fra ledere i den arabiske verden at dette må dere ikke tillate. Og jeg har massevis muslimske venner som har tatt kontakt disse månedene og sagt at vi støtter Israel, men vi tør ikke si noe i Oslo. Ja, muslimer i Norge. Ja. Mm. Men mener du med det å si at de som er ute på gatene i Oslo og andre byer, og mange av de er jo av innvandrerbakgrunn og muslimsk opprinnelse, at de ikke er egentlig representative for de fleste? Altså vi har jo over 200 000 muslimer nå, eller mennesker av muslimsk avstamning, og jeg lurer på om det har vært oppe i sånn 13-15 000 mennesker på disse demonstrasjonene. Er det ikke et flertall? Som du ser det? Jeg har ikke noe tall på hva som er flertall eller ikke flertall. Jeg synes det er veldig skremmende at 13 000 mennesker i Europa roper slagord som vi vet handler om jødeutryddelse og eliminering av staten Israel. 13 000 er for mange. Ja, det er ganske sjokkerende at norske etniske politiske ledere på venstresiden leder an i dette her. Det er 30-tallet all over again. Mm. Det jeg vet er at jeg får henvendelser fra mange gode muslimske venner i Oslo, norske, og vi må slutte å snakke om innvandrere som en gruppe. Vi må slutte å snakke om innvandrere som en kategori, for det er det ikke. Mm. Det er veldig forskjell på mine tamilske studievenner og folk med Hamas-sympatier fra andre land. Mm. Innvandrere er ikke en kategorigruppe i Norge, og vi må begynne å tørre å være ærlige og gi de som er her og som elsker Norge og som vil stå opp for våre verdier, men som ikke tør det, rett og slett fordi at ytringsfrihetene på gaten i Oslo er historie hvis du ønsker å overleve med helsa i behold. Mm. Men hvis vi da går litt til, jeg vil gjerne at vi går tilbake en liten situasjon i Midtøsten nå, og hvorvidt Hamas har lykkes med å på en måte stoppe de forsoningsprosessene som var i gang. Men la oss ta da turen innom vår egen kultur og vår egen historie og forholdet til jødene og nå forholdet da til Israel. Du snakker om venstresiden og venstresidens antisemitisme. Hva er, som du ser det, kjernen i antisemitismen i Europa, inkludert i Norge? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Altså, hva er egentlig kjernen i antisemitisme? Jeg tror nesten du må på et metafysisk plan, altså. Jeg tror nesten du må på et åndelig plan for å kunne forklare irrasjonaliteten i jødehatet. Altså, de har 0,2% av verdens befolkning. De har 22% av Nobelprisene. De har jo ikke gitt... Ja, men er det nettopp suksessen de blir identifisert med, noe av årsaken? Det er misunnelse. Det får jo være grenser for jantelov også. Men jeg tror at når du ser det over en historisk tid, så har det både i islam og i kristendom en teologisk forankring. Igjen tilbake litt til det metafysiske, da, om du vil, for en ateist som ikke liker sånne begreper. Men det er klart, der er noen dimensjoner her som på en måte ikke er bare rasjonelle eller forklare på en måte denne siden. Kirkens erstatningsteologi og kirkens antisemitisme, Martin Luthers antisemitisme, det er ikke noe tvil om at det var et gyldighetskriterie for Hitlers mulighet til å gjøre det han gjorde, for eksempel. Hva er rasjonal i det? Og da må du gå inn i teologien rett og slett og se på det, og noe av det som jeg har jobbet med i både i Norge og Afrika er jo et oppgjør med erstatningsteologi og et oppgjør som kirken selv må ta. Så jeg sitter ikke her og holder bare en pekefinger mot islam, men jeg sier at det er en teologisk komponent, det er en,
en doktrinær komponent i islam som stadig kan komme opp. Altså den er legitimert i doktriner hvis man velger å ta det opp, og så er det ikke alltid man velger å ta det opp, som det har vært i kirkelig historie. Da. Og jeg mener jo at teologisk sett så er det ikke noe grunnlag for erstatningsteologien. Jeg mener den er feil. Altså den kan du si litt, gå litt, for jeg tror dette er begrepet veldig mange ikke har noe forhold til. Jeg tror veldig mange som blir, hva skal jeg si, oppdratt kristent, eller i hvert fall med kristen kultur, og bare, altså i min generasjon så hadde vi jo undervisning i det, hva skal jeg si, som var obligatorisk. Og selv om man ble konfirmert, det var ikke noe, jeg kan ikke huske at det var noe særlig god beskrivelse, eller noe særlig dyptgående beskrivelse av, på en måte, kristendommens opprinnelse i jødedommen som vi ble fortalt. Jeg husker det kommer nærmest som en overraskelse for meg ganske sent, tror jeg, at Jesus var jøde. Ikke sant? Altså det er noe som virker som noe som egentlig ble litt sånn tildekket, men som da selvfølgelig lever videre. Kan du si litt mer om det? Gå litt inn i forholdet mellom kristendommen og jødedommen og det som da oppstod med erstatningsteologi og dette problematiske forholdet. Ja, så enkelt fortalt kanskje, så bunner det jo i da at det gamle testamentet og det nye testamentet er jo da kirkens bibel. Og der finnes jo ikke noe kirke uten det jødiske folket. Det finnes jo ikke noe, altså Jesus var jøde, det finnes ikke noe kirkelig identitet uten det gamle testamentet. Gud ble åpenbart for det jødiske folk, og Jesus ble født, ikke sant? Og så sier man da at, eller doktrinen var da at kirken hadde overtatt Israels rolle, det jødiske folks rolle som, hva skal vi si, Guds utvalgte redskap. Ja. Og så var altså, det... Men bare hvis vi tar liksom enda mer grunnleggende her i forhold til den da, hva skal jeg si, uenigheten som da oppstår i forhold til hvorvidt Jesus var Messias eller ikke. Ikke sant, som er den... Ja. Altså det, ja, hvis du bare tar enda mer grunnleggende... Ja, altså, hvis du går tilbake til... nå har vi feiret jul, kommer snart til påske, og etter påske så kommer vi til pinse. Det vi leser i det nye testamentet da, det er jo at etter at Jesus døde og stod opp igjen, mange har i hvert fall hørt om Emmaus-vandrene, hvor Jesus da vandrer med disse to disiplene på vei til Emmaus og åpenbarer skriftene, som det står da. De skriftene han åpenbarer er jo det gamle testamentet, ikke sant? For det nye testamentet var jo ikke på en måte skrevet, menigheten var jo ikke født engang, det skjer på pinsedag, ikke sant? Sånn at det vi leser, det er jo at at de første kristne, da, de første troende som omfavnet Jesus som Messias, de viste jo ut ifra de hebraiske skriftene, altså det gamle testamentet, at Jesus var den Messias som var lovet. Og det var jo det jødene på en måte forkastet. Messias-begrepet er jo levende både blant jødene og kristne, utifra den samme teksten, altså utifra den bibelske teksten, og så forkastet jødene at Jesus var Messias, mens det som vokste frem som kirken omfavnet Jesus som Messias, og da fikk også jødene da, hva skal jeg si, skyld for at Jesus ble drept, ikke sant? Altså Jesus, vi leser om i borgen til Pilatus, hvor ypperste prestene og jødene sa, la denne mannen, vi vil heller ha Barnabas fri. Nå blir det veldig detaljert. Ja, men dette er, det tror jeg både folk er interessert i og viktig. Ja, at denne mannens blod skulle komme over dem og deres hode, og det har kirken på en måte da gitt jødene skyld for drapet på Jesus, kan du si. En veldig måte, og det har jo utløst da, eller rettferdiggjort, et hat mot jødene fra kirkelig hold i 2000 år. Og det som
Men det som er spennende med det, for det er jo at når du går gjennom historien, så vil du alltid, altså du har tradisjonsrike kirker, historiske kirker, og så har du alle disse, det vi kaller for frikirker da, ikke sant, metodistene, altså Frelsesarmeen, alt dette det vi kaller vekkelsesbevegelser. Det var på en måte en hvor troen og dette ble mer personlig, personlig åpenbaring av at Jesus faktisk lever, og dermed så fødte det særlig i, over hele verden for så vidt i kirkens historie, men særlig dominant i den vestlige verden, fødte dette, den ene vekkelsesbevegelsen etter den andre. De ble jo gjerne forfulgt av de etablerte kristne, så vi tar med oss det også, derav etableringen av USA for eksempel, som jo ble grunnlagt av europeiske dissentere, som var disse vekkelsesbevegelsene hvor troen ble personifisert. Disse lederne i disse vekkelsesbevegelsene, de var veldig fokusert på hva Bibelen sier, og mindre fokusert på tradisjonen og historisk kontekst, og deres igjen i 100 år etter 100 år, så kom det en erkjennelse av at, ja men, Bibelen sier jo at Israel vil bli gjenopprettet, altså Gud vil samle det jødiske folket i Israel. Altså det var en teologisk forståelse av historien, og dermed så... Og den springer fra det nye testamentet eller det gamle testamentet? Begge deler, ja. Begge deler. Og dette gjorde jo at oppgjøret med erstatningsteologien kom innifra kirken selv. Fordi at det da var gjennom 100 årene, så var det da sentrale ledere som ble på en måte ledere for sine store vekkelsesbevegelser, som på en måte så det jødiske folket i et helt annet lys enn det erstatningsteologien i kirken. De ville ikke gå med på at kirken hadde erstattet Israels plass eller jødenes plass, og at vi på en måte mer... står i en takknemlighetsgjeld til jødene da. Og er, hvis jeg forstår det riktig, er på en måte avhengig av jødene i den vekkelsesteologien da, eller den eskatologien som ligger der. Stemmer ikke det? Altså at jødene, hvis jeg i hvert fall, jeg har sett noen dokumentarer her om det evangelikalske miljøet, og som er jo 40-50 millioner i USA, hvor jødene og Israel spiller en helt sentral rolle, i hvert fall som et varsel på Jesu tilbakekomst. Kan du si litt om det? Er jeg helt på jordet? Eller? Nei, men det er litt mer sånn, da vil du finne, når folk postulerer om fremtiden, så blir det mye hypoteser. Det som er sentrale i det jeg prøver å forklare nå, det er på en måte forklare fortiden, som gjør at forholdet til det jødiske folket ikke hadde et utgangspunkt av legitimering av hat da, eller pogromer for eksempel. Det er det som er sentralt, og derfor så ser du at det har ikke vært noen pogromer av jøder i USA for eksempel, fordi at det er skapt av vekkelsesbevegelser som egentlig hadde en kjærlighet til det jødiske folket utifra det de har gitt oss, mens de historiske kirkene som bar erstatningsteologien i de områdene, så ser du jo, altså der kom jo Hitler frem, og der har det vært pogromer, og mye av det som fødte egentlig de første aliyah-bevegelsene, som gjorde at jødene reiste til Israel, til det hellige landet, for de kjente vi har ikke noe fremtid i disse landene hvor de er, spesielt i Russland og Men er det da riktig, hvis jeg forstår det, hva skal jeg si, bare en assosiasjon som jeg gjør med når du sier det her, er at ved et større fokus på det gamle testamentet, så vil du få et, eller så det som da har skjedd er at man har fått en større forståelse, og hva skal jeg si, en samforståelse, en sympati med jødene, og det du sier, altså en forståelse hvor viktig de har vært for kristendommen. Mens hvis du har på en måte, hvis du glemmer det gamle testamentet av en eller annen grunn, og bare fokuserer på det nye testamentet, så er det lettere å få da denne erstatningsteologien, dette negative synet på jødene? Ja, det er helt korrekt oppfattet, og du har jo kirker i Midtøsten som ikke vil lese det gamle testamentet i det hele tatt, for de sier det er en jødisk bok, eller en hebraisk, altså en jødisk bok, og som på en måte fornekter på en måte den røttene da,
Hvis du mister røttene dine, så mister du identiteten din, ikke sant? Mm. Og som sier at da Det gamle testamentet er en bok som på en måte ikke har betydning eller gyldighet lenger. Da. Mm. Og det vil nok ingen, det er jo ingen kirker i Vesten som aksepterer det. Ikke sant? Altså alle Gideon og alle som deler ut bibler og alle som har blitt konfirmert og alle som har blitt viet i den norske kirke, og alle har sikkert fått et bibelvers også fra det gamle testamentet. Da. Mm. Sånn at du kan på en måte ikke fjerne, men det som du sier at kutter du de røttene, så er det mye lettere å slippe inn doktriner da, som nettopp har skapt disse problemene som mm. har pågått i 2000 år, og som det er veldig viktig for kirken å ta til oppgjør med. Mm. Men har de gjort det tilstrekkelig? Har kirken gjort det tilstrekkelig? Altså, vet du, når det gjelder den katolske kirke, så var det vel da på midten av 60-tallet at de på en måte da et sånn konsilie, eller hva det kalles, tok et, prøvde i hvert fall å ta et offisielt da, oppgjør med sin egen historie, med da utgangspunkt i hva som hadde skjedd under Nazi-Tyskland og Holocaust. Som noen da kanskje mener er litt sånn halvhjertet, men hva med den norske kirke da? For da, der har vi jo ledende biskoper som er medlem av Palestina-komiteen. Og Man får ikke inntrykk av at det er et veldig positivt syn på Israel, og ei heller på jødene, hvis du ser på mainstream norske kirke. Hva tenker du om det? Hva er situasjonen? Nei, jeg tror du har mye rett i det, men jeg vil bare... Og er det fordi det henger igjen denne... Altså antisemitismen henger igjen i fra den teologiske måte, fødselen av kristendommen? Ja, jeg tror det er noe av forklaringen. Jeg vil bare si at jeg er jo den fremste palestinavennen i Norge. Og jeg synes at folk skal følge veldig med på de uttalelsene som nå kommer fra befolkningen i Gaza. Hvis man har sett på Al-Jazeera, så har Al-Jazeera hatt flere intervjuer i Gaza City, hvor de prøvde å få sivile vanlige mennesker til å uttrykke sitt hat til Israel, og det som kom, det var en forbitrelse over Hamas. Og det synes som om når Israel nå er i ferd med å ta grepet til Hamas av befolkningen i Gaza, så er det faktisk flere og flere som kommer frem og uttrykker sin forbitrelse over Hamas. Jeg har også sittet med folk oppe i Judea og Samaria som har blitt torturert av PLO. Det er ganske grove ting som pågår etter disse velmenende norske initiativene. Så det er igjen ikke en fotballkamp hvor man sitter og heier på hver sin side. Jeg er veldig opptatt av at befolkningen både i Gaza og i Judea og Samaria skal få leve i frihet. Det er ikke Hamas som har sørget for det. Jeg har sittet med folk som har beskrevet torturmetodene til Hamas mot sin egen befolkning. Det er ikke veldig mye dissenter igjen etter et par sånne opplevelser, og det blir kjent blant befolkningen. Så de som nå går ut og roper i gatene til det som er de facto støtte til Hamas, de skal være veldig klar over hva de gjør, for det er et ganske brutalt terrorregime som de støtter. Mm. Og jeg tror at de som ble drept i disse beboelsene, kibbutzene langs grensen til Gaza, det var jo venstreorienterte folk som drømte om fred. Det var jo flere av de som ble kidnappet, var jo folk som hadde hentet arabere fra Gaza til sykehuset i Israel, som drømte om fred med befolkningen i Gaza. Så jeg vil bare lyst til å understreke det, så folk ikke tror at det er noe, igjen, det er ikke noe fotballkamp hvor man heier på den ene eller andre siden. Det handler om helt grunnleggende menneskerettigheter og humanitære verdier. Jeg synes det er veldig kynisk å gå ut og rope slagord som forsterker Hamas sin posisjon, som undergraver statens Israels legitimitet, for det er faktisk de som opprettholder de humanitære ideene i regionen, også i Judea og Samaria, da, eller Vestbredden, som man sier. Så bare det er sagt. Men jeg tror at
Kirken, den norske kirke har jo blitt et religionsministerie for SV og venstresiden i Arbeiderpartiet, mer eller mindre. Det er jo rett og slett bare trist. De burde vært opptatt av teologi og evighet og helt andre eksistensielle verdier enn å jatte rundt og jobbe om klima og Palestina og ting de egentlig ikke har noe mandat til å uttale seg om, men som enkeltpersoner, om det er biskoper eller sogneprester, kan engasjere seg på fritida i som alle andre mennesker. Mm. Men det er ikke noe tvil om at i mitt arbeid, blant annet da, i Afrika, og jeg er tross alt utdannet teolog selv ved Teologisk fakultet på Universitetet i Oslo, så jeg vil vel si at jeg har litt grunnlag for å uttale meg i området, så oppfattes Kirkenes verdensråd og hvor den norske kirke ikke minst har vært helt sentral gjennom Olav Fykse Tveit, som er presens i den norske kirke, som var generalsekretær i Kirkens verdensråd, hvor oppgjøret med antisemittisme og erstatningsteologi ikke er tatt. Mm. Og det oppfatter man ikke bare på jødisk hold, men det oppfatter man også på kirkelig hold i Afrika, for eksempel, hvor en del av de holdningene og ståstedene som kommer ut oppfattes veldig, veldig fremmed, og er nok en del av grunnen til at jeg endte på denne listen, for eksempel, fordi en del av det arbeidet som jeg har gjort har vært å ta et oppgjør med denne antisemitismen som så det er en de facto antisemitisme som kommer ut av Kirkenes verdensråd, som også er helt sentral i den norske kirkes plattform, kan du si. Og jeg tror at det er veldig, veldig viktig nå for den norske kirke å ta et oppgjør med dette her entydig. Men ja, det er jo det, en ting er jo om det er redskap for Arbeiderpartiet og SV, men det er jo ikke bare den norske kirke, som du var inne på her, altså Kirkenes verdensråd, altså det er jo tilfellig veldig mange vestlige land at de offisielle kirkene, de offisielle store religiøse miljøene har fortsatt dette problematiske forholdet til jødene og Israel og da erstatningsteologien. Mm. Så det er jo et fenomen som sånn sett har dypere røtter i europeisk kultur, i kristen kultur enn bare Norge. Ja, og derfor så er det så stor forskjell på Amerika og Vesteuropa, for eksempel. For igjen, Amerika ble grunnlagt av dissentere, altså vekkelsesbevegelser av kvekere og andre som ble forfulgt av de kristne statene i Europa. Og dette ser du jo også. Dissenterlovene i Norge har jo vært veldig levende, så jeg var jo feltprest og fikk ikke fast jobb for jeg gikk ut av den norske kirke. Det var jo på slutten av 90-tallet, og da sa jeg at dissenterlovgivningen gjelder jo fremdeles. Jeg hadde alle kvalifikasjoner, jeg hadde beste tjenesteuttalelse, men jeg fikk ikke fast jobb fordi jeg var ikke medlem av den norske kirke på det tidspunktet. Så, men jeg tror igjen vi må se på du har doktriner og så har du mennesker. Hadde jeg vært yngre, så hadde jeg vært veskebæreren til Håkon Lie. Det er helt sikkert, ikke sant? Altså hvis du leser Trygve Bratteli, Håkon Lie, en del av disse heltene i Arbeiderpartiet etter 2. verdenskrig, de var jo Israels beste venner. De skjønte hva dette handlet om. De hadde sittet i Nartonebel-leirer med jødene. På dette tidspunktet så var jo til og med pinsebevegelsen mindre på nett hva gjaldt Israel og jødene enn arbeiderbevegelsen. Ikke sant? Sånn at det at venstresiden i dag oppfattes som, altså den norske Arbeiderpartiet og dagens norske regjering i Israel oppfattes såpass fiendtlig, det kom jo med Gro Harlem Brundtland, for før henne så var jo det norske Arbeiderpartiet, altså LO, norske LO var jo nærmeste venner til israelske Histadrut og LO, ikke sant? Så det at du har disse doktrinære, grunnleggende tingene, men så er det mennesker som styrer da, og mennesker vurderer ting, og det kan endres. Og derfor så tror jeg veldig på at du må aldri gi oppkampen for det gode. Altså du må
aldri gi opp kampen for å argumentere for hva som er rett og hva som er sant, fordi plutselig jeg har muslimske allierte, jeg har kristne allierte som sier at vi ser på det samme som deg. Vi må ikke falle ned i disse grøftene og kategorisere alle likt, selv om de har en ytre fellesnevner. Fordi til syvende og sist så handler det om menneskers samvittighet og menneskers valg. Men hva var det som skjedde da med dette skiftet på venstresiden fra Arbeiderpartiet LO, fra at man var Israel, forsto Israels situasjon, var Israel venner, til at man mangler forståelse for Israels situasjon, ser ting ut fra et palestinsk synspunkt, ser palestinerne som offre i situasjonen. Er det så enkelt som denne tradisjonelle marxistiske forestillingen av verden som bestående av henholdsvis offer og overgripere, hvor det etter hvert utviklet seg da en oppfatning av at den sterke part i konflikten var Israel, og dermed tar man palestinernes på en måte side i konflikten? Eller er det også dypere antisemittiske røtter som gjorde det veldig, hva skal jeg si, enkelt å foreta dette skiftet i sympati, og da erstatte antisemitisme med antisionisme, med anti-israelske. Vi har jo stadig vekk disse diskusjonene om det er antisemittisk å være antisionistisk og så videre, hvor det da har vært blitt brukt som argument om at vi er ikke imot jøder, men vi er imot Israel og så videre. Hva er egentlig... tilbake til det jeg startet spørsmålet med, hva er egentlig grunnlaget for den antisemitismen som virker å være veldig utbredt? Virker å på en måte ligge i kriker og kroker og dukke opp i nye hva skal jeg si, mønstre, nye symboler stadig vekk? Nei, det er det er jo 1000-kroner spørsmålet. Hadde man klart å identifisere genet for antisemitisme, så hadde du kanskje fått gjort noe med det. Det er ikke noe tvil om at antisionismen er den nye antisemitismen. Vi er liksom ikke mot jøder, vi er bare mot Israel. Og vi er i hvert fall vi er for jødenes rett til trygge grenser og forsvare seg selv, bare ikke når de gjør det. Så hvis du husker tilbake til når Israel gikk til ekstreme tiltak for defensive forsvarsmekanismer, som å bygge et sikkerhetsgjerde med 5% mur for å hindre terrorister å komme inn i Israel, så var jo det var jo FN-resolusjon på FN-resolusjon, selv det var galt. Når det gjelder skift i Arbeiderpartiet, jeg vet rett og slett ikke hvorfor det skjedde. Jeg kan bare observere at det var en generasjon etter krigen med Håkon Lie og Trygve Bratteli og disse her, som forsto jødenes situasjon. De kom ut av krigen, de hadde opplevd krigen, de skjønte ondskapens potensiale i antisemitisme. Og de skjønte at Israel er en legitim stat. Alle statene i denne regionen er opprettet etter Første verdenskrig. Alle statene er opprettet på ruinene av det ottomanske riket. Israels legitimitet folkerettslig er akkurat like sterk som alle de andre opprettede nasjonene der. Det er to nasjoner som er, en som er ødelagt og en de prøver å ødelegge. De har ødelagt Libanon, og de samme kreftene som har prøvd å ødelegge Israel var jo de som ødela Libanon. Hvilke krefter tenker du på da? Libanon ble opprettet etter Første verdenskrig som en kristen arabisk stat. Den ble designet stor nok til å være en livskraftig levende stat, men ikke større enn at det skulle være demografisk balanse i forhold til at det skulle være en kristen stat. Da. Og Beirut var jo i mange, mange tiår Midtøstens Paris, ikke sant? Så ble PLO opprettet i 64. PLO sitt flagg er jo det jordanske flagget uten stjerne. Og de prøvde å gjøre kupp i Jordan og styrte kong Hussein.
Kong Hussein tilbød Arafat og hans gjeng ministerposter i den jordanske regjeringen. De ville ikke ha det. De brukte Jordan som base for terror. Mm. Og til slutt så fikk Kong Hussein nok av hele PLO og hele banden til Arafat, og satte i gang jordanske sikkerhetsstyrker, massakrerte de og kippet de ut av Jordan. Dette er jo da i september, det var vel 71 de ble palmet. Da sier de at PLO-soldater kom og tagg og ba på Israels grense om at de skulle slippe inn. Det fikk de ikke gjøre. Så da dro de til det svakeste landet i området, nemlig Libanon og Sør-Libanon. Og hvis lytterne dine er litt interessert, så kan de google Brigitte Gabriel, som i dag bor i USA. Hun var, tror jeg, 13 år når, i 71, når PLO kom, og hun beskriver hvordan dette endret et balansert og nydelig Sør-Libanon fra et trygt og godt land til et terrorhelvete. Og så gikk Israel inn da i 82 og satt en stopper for PLO. De ble mottatt som frigjørere og helter. Folk gråt når IDF gikk oppover til slutt til Beirut, og PLO ble kastet ut av Libanon. I dag har jo Hizbollah overtatt de facto Sør-Libanon, og det er jo en podcast for seg selv, hele kapitlet rundt Libanon. Og så kommer det altså en generasjon i det norske Arbeiderpartiet, under ledelse av Gro Harlem Brundtland, hvor det kommer opp en ny radikal ungdomsgenerasjon fra AUF, som åpenbart har et helt annet bilde på dette. Og det er jo Knut Frydenlund som initierer møtet under ledelse av ordre fra Brundtland på dialog med Arafat, som da sitter i Tunis, har mistet ansiktet i den arabiske verden. Hadde Norge latt PLO sitte der med tapt ansikt i Tunis, så hadde kanskje sagaen vært helt annerledes. For det vi vet er at det er mange familieoverhoder, både på Gaza, Judea og Samaria, som egentlig vil ha fred med Israel, som ikke ønsker denne evige krigen, som ikke ønsker denne evige terroren, som ikke ønsker å utslette jødene, som ikke ønsker å fjerne Israel. Det er jo ikke en israelsk araber som vil leve, gi fra seg sitt israelske pass og leve under PLO styrt av Ramallah. Ikke sant? Så hvorfor AUF kom ut med en sånn radikal agenda? Da har du jo folk som Teirud Rasen og Bjørn Tore Godal og Johan Jørgen Holst. Nei, ikke Holst, men vår egen Jonas Gahr Støre. Og den gjengen her representerte jo et linjeskifte som var helt fremmed igjen for Håkon Lie. Og det er derfor jeg igjen jeg vil si at når vi kritiserer 13 000 mennesker som tramper i gatene i dag, som nazistene gjorde på 30-tallet med venstreorienterte ledere i Norge, så er jo ikke dette nødvendigvis historien om Arbeiderpartiet i siste kapittel. Fordi jeg vil anbefale alle som identifiserer som Arbeiderpartiet å lese bøkene til Håkon Lie. Håkon Lie, må jeg si, er en av søylene i norsk politikk som jeg har utrolig respekt for. Og bøkene hans, memoarene hans, gir en veldig tydelig forståelse av hvorfor Arbeiderpartiet i hele etterkrigstiden støttet Israel slik de gjorde. Og jeg håper Arbeiderpartiet finner tilbake igjen til de røttene. Men hva tenker du er, og når du snakker om disse familiene på Vestbredden her, som da familieoverhodene som ikke ønsker denne terroren, som ønsker en fred med Israel, hva er det du tenker er den praktiske, politiske løsningen på situasjonen da, mellom Israel og befolkningen på Gaza og på Vestbredden? Hva er man har jo, ikke sant, alt fra en tostatsløsning til enstatsløsning til, det er på å si, ingen fast strukturert løsning. Hvordan ser du på det her? Hva er det disse familiene da ser for seg skulle kunne føre til mindre terror og fred med Israel?
For det første så er det en tostatsløsning i Palestina. Altså man må, først må man definere Palestina. Mm. Ikke sant? Du har folk som løper rundt og tror at Palestina er Gaza. Eller at Palestina er Judea, Samaria eller Vestbredden. Men Palestina som begrep, det finner du jo i det britiske Palestina-mandatet. Det var jo britene som fikk mandatet i Palestina til å opprette et jødisk hjemland. Og dette har jo ingenting med holocaust å gjøre. Noen går rundt og tror at Israel er en kolonialistisk opprettelse av europeiske land etter 2. verdenskrig fordi man hadde dårlig samvittighet for holocaust. Det er jo ikke tilfellet. Det britiske Palestina-mandatet kom jo etter 1. verdenskrig, igjen i tråd med tenkningen til opprettelsen av alle de andre landene, nasjonalstatene, som ble grunnlagt på ruinene av det ottomanske riket. Mm. Så det er en helt annen folkerettslig grunnlag for staten Israel. Og på, i Palestina så fikk jo, nå husker jeg ikke jeg nøyaktig, men Jordan er kanskje noen og 70% av det opprinnelige Palestina-mandatet, så det er en arabisk stat i Palestina. Mm. Den heter Jordan. Mm. Og så opprettet man en jødisk stat i Palestina, som jo var den opprinnelige intensjonen med dette Palestina-mandatet. Mm. Og hvis vi går tilbake til 1947 og FNs delingsplan, så det er veldig interessant, fordi NRK hadde noen helt besynderlige opptredener i NRK-debatten her tidlig i, etter 7. oktober, hvor såkalte norske eksperter satt og lallet. Og da måtte faktisk, altså det er så historisk forfalskning det du finner på NRK, at jeg måtte gå tilbake til, dette ligger åpent, så jeg vil oppfordre alle dine lyttere til å gå inn rett og slett og finne FN-resolusjon 181, som er delingsmandatet til FNs generalforsamling for, i 1947 for staten Israel, hvor man tilbød da en arabisk stat, eller en stat for det arabiske folket og det jødiske folket. Du finner ikke begrepet palestinske folk i det hele tatt. Det var en som sa at Palestina er det eneste landet i verden som oppsto etter at det ble okkupert. Ikke sant? For å vise litt av hvordan man bruker historieforfalskning for å legitimere egentlig delegitimeringen av den jødiske staten. Mm. Fordi FN-resolusjon 181, i det som er rest-Palestina-mandatet da, etter at Jordan, den arabiske staten Jordan, er skilt ut, så snakker man fremdeles om et land for et arabisk folk i Palestina, og et land for et jødisk folk i Palestina. Dette avviste araberne, og jødene sa ja og takket ja til det de fikk. Og ifra så fikk du 1948, hvor altså 800 000 jøder ble palmet ut av arabiske land, og Jordan okkuperte da det som var Vestbredden fra 1948 til 1967. Mm. Og det som er interessant er at i hele den perioden, så er det aldri snakk om et tredje folk som mangler en stat. Det er aldri snakk om et tredje folk som har blitt røvet fra noe som helst. Tvert imot så jobbet kong Abdullah og etter hvert kong Hussein da, i Jordan, for på en måte å gjøre Amman til et senter i det som var Jordan, inkludert da den okkupasjonen av Vestbredden som de gjorde, som kun Pakistan og England anerkjente. Ingen i resten av verden anerkjente jordansk suverenitet over Judea og Samaria. Ikke sant? Og så får du seksdagerskrigen, hvor Israel på seks dager frigjør det som faktisk også er Bibelens kjerneland. Men det er nesten ikke relevant i den folkerettslige samtalen likevel, for det er helt åpenbart at FN-resolusjon 242, som faktisk gir Israel rett til trygge grenser, de tok jo Sinai,
De tok jo Vestbredden. Så sier FN-resolusjon 242 at for å få en varig fredsløsning så kan Israel, hva skal jeg si, så skal Israel, hva skal jeg gi tilbake det som, men ikke mer enn at de selv er trygge. Ikke sant? Så de gir bort Sinai til Egypt. Og vi har sett at fred er mulig. Ikke sant? Hvis, for de som husker Nasser, og hvis du sitter og ser på Egypts militære doktriner på 60- og 70-tallet, så handlet det jo kun om å angripe Israel. Og hvis du levde den gangen, så forstod du så intenst det var. Ikke sant? Høre tale til Nasser, er det mulig å få fred med Egypt? Ja, det var det. Mm. Vi fikk fred med Egypt. Og den, vi har fått fred med de andre arabiske landene. Fred er mulig. Men fred er ikke mulig med mennesker som opprettholder ideen om at jeg skal utslette deg. Ikke sant? Men hvorfor er den såpass utbredt da blant den arabiske befolkningen i, hva skal jeg si, rest-Palestina, eller altså, hvis vi, mens, altså det vi nå omtaler som palestinere da. Hvorfor er det så sterk, hvorfor, og representert med da Hamas, og de vant jo et valg i 2006, hvorfor er hatet mot Israel så stort, hvorfor er ønsket så sterkt om å utslette dem der? Er det ikke tross alt litt forståelig, de er nærmere til sine egne forfedres opplevelse av å bli fortrengt, det narrativet om Nakba og så videre, mens det er fjernere for en arabisk befolkning i Egypt, eller Marokko, eller Tunisia, eller Saudi-Arabia. Ja, men bortsett fra at hvis du ser på... Og at det også gjør, for at jeg har sett det som argument fra flere mot en såkalt tostatsløsning, og hvor det innebærer full suverenitet, er at det å skulle se for seg at Israel kan leve med en stat så, altså som de grenser opp til, med en befolkning som er så fientlig innstilt, det er på en måte urealistisk. Altså Israel er så hvor, altså det er 30 kilometer på det smaleste, er det ikke det, fra Middelhavet til på en måte Vestbredden. Det er umulig å forsvare i utgangspunktet hvis du har en så fientlig befolkning der. Mm. Og at det er tross alt en, liksom, det er en forskjell på hvor nær du føler du er til den uretten som da narrativet sier at Israel har begått mot det. Men da tror jeg det er et par viktige ting å ta med seg. I Hebron, for eksempel, som da ligger i sør for Jerusalem, så har det bodd jøder og arabere side om side siden Abrahams dager. Muftien av Jerusalem var en antisemitt. Og det er ikke alle muslimer som er antisemitter. Det er ikke alle, og det er det du påpekte til å begynne med også, at du finner andre historier enn de vonde, både i kristendommen og islam, for å si det sånn. Men i 1929 så instigerte muftiene i Jerusalem store pogromer. I løpet av noen dager så ble den jødiske befolkningen i Hebron slaktet av sine muslimske naboer, instigert av muftiene av Jerusalem, og det bodde ikke jøder der igjen før i 1967. Muftiene av Jerusalem under Hitlers styre etablerte egne muslimsk SS-divisjon fra Balkan, som han besøkte Hitler i Berlin, og sa at denne muslimske SS-divisjonen skal brukes til utryddelse av jødene. Det har ingenting med etableringen av staten Israel å gjøre. Dette hatet lå der fra før av. Da de første aliyah-bølgene kom fra 1880-tallet og innover, så var jo den største dødsårsaken i nordlig Israel, i Hula Valley, var malaria. Det var sumper. Det var ingenting der. Det har alltid vært befolkning der, men det var et ganske dødt land. Med tilbakevendelsen av jøder i Israel, så begynte man å dyrke landet, man begynte å få økonomien i gang, og det brakte flere mennesker inn i området. Så
den historiske realiteten er jo at dette landet har, altså ser du bilder fra 100 år siden, så er det jo ikke noe der. Samtidig så har det levd i Jaffa, i Jerusalem, i Hebron, har det vært en konsistent beboelse hele veien da. Og faktum er jo at du må på en måte deprogrammere nå under Osloavtalen og vår velsignelse. Så jeg var under intifadaen på begynnelsen av 2000-tallet og kjøpte et kart som Arafat tegnet for sine skolebarn over Palestina, hvor Israel ikke finnes. Ikke sant? Altså, vi vet at, hjernevask, hatretorikk, alt dette her, det fungerer. Og jeg tror at vi må på en måte gå inn og... altså, noen må på en måte deprogrammere det hatet som denne befolkningen har vært utsatt for. Og jeg tror at hvis du sitter på venstresiden i Norge og er opptatt av sivilbefolkningens ve og vel, sånn som jeg er, så burde man stille spørsmålstegn ved den manglende pressefriheten fra Ramallah, den manglende trosfriheten fra Ramallah, den manglende ytringsfriheten fra Ramallah. Gaza sier seg jo selv. Man burde se på UNRWA. Hva er det egentlig barna lærer i UNRWA? Jeg mener at man bør avvikle UNRWA. Det bør legges ned. FN-organisasjonen som er designert for såkalte palestinske flyktninger, som har helt egne definisjon på flyktninger. Og så burde man legge alt under UNHCR. Altså, husk på det at etter 2. verdenskrig, hvor mange titalls millioner mennesker var flyktninger, UNHCR ble opprettet. Det finnes ikke en flyktning igjen fra 2. verdenskrig. Alt det er ordnet fordi at man jobbet etter prinsipper som var villige til å løse de flyktningproblemene. UNRWA har doktriner, altså har målsetninger som opprettholder konflikten. Tenk deg, i Gaza så snakker man om flyktningeleir i Gaza. Altså, i Norge så tenker vi, altså du har vært i Bosnia, jeg var nede i Bosnia, når vi snakker om flyktningeleirer, jeg har jobbet i Sør-Sudan, når vi snakker om flyktningeleirer, så tenker vi jo telt. Vi tenker litt sånn ad hoc emergency, det har akkurat skjedd. Men ikke sant, flyktningeleiren i Gaza, det er jo en bydel. Ikke sant, drar du til Nablus, man snakker om flyktningeleirer i Nablus, altså det er en bydel. Hvorfor? Hvis vi hadde behandlet flyktninger som kommer til Norge slik de arabiske landene har behandlet de palestinske flyktningene, så hadde vi saksøkt oss selv. Ikke sant? Fordi man får ikke statsborgerskap, man får ikke jobbe, man får ikke bli en del av samfunnet. Man opprettholder et vondt sår, en problemstilling i en politisk hensikt. Og det er den eneste flyktningepopulasjonen som man, jeg skjønner ikke at verden tillater at dette pågår. Men igjen, dine lyttere kan, hvis man er litt interessert, man kan google ledere i Hebron, muslimske, en av sjeikene, jeg husker hva han heter i farten, som sier at, han sier jo det at Allah har gitt landet til jødene, og hvis vi lever fredelig sammen med dem, så vil vi dele godene av landet. Men så er jo da spørsmålet, hvis dette at disse arabiske statene da ikke har ønsket å integrere disse flyktningene fra disse palestinske flyktningene og gjøre dem til skikkelige borgere. Og, altså, i Norge så kan du jo få på en måte permanent opphold og statsborgerskap etter 3 år. Og hvis du først har vært der en del år, så er det på en måte ingen her som tenker at de skal tilbake igjen. Eller i hvert fall veldig få da, som snakker om repatriering. Men situasjonen er da stikk motsatt der nede. Men hvorfor da, hvis det stemmer dette du sa om denne tilnærmingen mellom en del arabiske stater og Israel, denne forståelsen og anerkjennelsen av Israel, det å leve i fred, burde ikke det også innebære at de så annerledes da på den palestinske befolkningen? I den forstand at de kunne begynne å gi de
fulle rettigheter i sine egne land, at de kunne slutte, for hvis de anerkjenner Israel, så er det vel ikke lenger dette behovet for å opprettholde av politiske årsaker denne statusen til palestinerne, som gjør at det stadig er en sånn agg mot Israel som de kan spille på innenrikspolitisk. Mm. Og at det, hvis igjen og igjen da, hvis vi går tilbake, at du blir litt mer konkret på, en ting er at du kaller på en holdningsendring i befolkningen, som jo man kan stille seg spørsmålet ved realismen i å få til, ikke sant? Det å endre mentalitet. Ja, man kan gå inn i skoleverket og sånt, men det er en omfattende og langvarig prosess, og med usikkert utfall, fordi det også er alternative versjoner i islam, ikke minst, og den antisemitismen som ligger der, som vil gjøre det vanskelig å etablere en ny forståelse. Så hva er da den permanente, langsiktige løsningen, at du kan begynne å bli litt konkret på det når det gjelder da Vestbredden, når det gjelder Gaza? Ikke sant? Fordi at for eksempel med Gaza nå, så har man jo da, det har kommet ut da fra et par av disse ministerne i regjeringen til Netanyahu, at de gjerne ser for seg at de blir tatt imot av andre land. Ikke sant? Mm. Basically, tømme Gaza for arabere, og derav løse problemet på lang sikt. Mm. Og det har da blitt møtt med fordømmelser rundt omkring i Vesten. Det er jo ikke noe Netanyahu selv har sagt han støtter, men det er klart at man kan jo se, man kunne jo se for seg at det ville faktisk løse det langsiktige problemet. Men så har man da Vestbredden. Hva er for det at, med tanke på en enstatsløsning da, innenfor et demokrati, så ville jo jødene fort bli, ikke lenger ha en majoritet i en sånn situasjon, som gjør at dette med en, hva skal jeg si, et utvidet Israel, et Israel som inkorporerer også Judea og Samaria, som du sier, eller Vestbredden og Gaza, med den befolkningen som er der, vil ikke nødvendigvis, på hvert fall ikke på sikt, gi dem en majoritet. Det er ikke noe levedyktig, det er ikke noe alternativ. Så hva er egentlig de langsiktige politiske løsningene på dette? Først og fremst, så når det gjelder endringen i den arabiske verden, så er det jo viktig da at dette Hamas bestialske handlingene som ble utført 7. oktober, husk på det at siden 7. oktober så har raketter blitt skutt mot Israel kontinuerlig. Der, når man snakker om mange døde i Gaza, så er det forferdelig. Men grunnen til at ikke det er mange døde i Israel, det er jo bare fordi at de har altså brukt milliarder på air defense, altså på luftforsvar, som skyter ned disse rakettene, som skytes indiscriminately mot sivile områder. Mm. Og det, da, nå er det jo viktig at ikke disse fredsprosessene blir ødelagt. At Hamas og Iran ikke får ødelegge disse gode prosessene som skjer med de arabiske landene, og jeg tror ikke det kommer til å skje heller. Og husk på det at dette er prosesser. Vi begynte i sted med å snakke om Khartoum-deklarasjonen, hvor man skulle ikke ha noe fred eller forhandlinger eller anerkjennelse av Israel, til det som det er i dag. Det er klart at i forlengelse av de prosessene så ligger det mye håp og optimisme. Og når det gjelder situasjonen på Gaza nå, så er det jo sånn at vi har jo en krig i Ukraina. Millioner av ukrainere fikk komme over til Polen, fikk komme unna krigsområdene. Hverken Jordan eller Egypt har villet åpne for en eneste sivil til å komme unna krigshandlingene. Hvorfor ikke det, tror du? Jeg tror det er tosidig. Egypt har jo sagt det rett ut at de har hatt sitt eget oppgjør med Muslim Brotherhood i Egypt. De hadde et forsøk med en regjering utgått fra brorskapet med Mursi. Vi fikk et militært kupp i Egypt som har forbudt brorskapet, og de er redd for Hamas sin innflytelse i Egypt og fjule opp igjen det de akkurat har lagt bak seg. Det tror jeg realiteten er. Fra Jordan sin side så virker det som Jordan, de ønsker ikke tilbake igjen det de kastet ut i 71. Så dette er selvbeskyttende på et veldig kynisk
grunnlag. Og jeg synes det er veldig rart at verden ikke legger større vekt på at sivilbefolkningen kunne... Hvorfor kunne ikke FN tatt ansvar for flyktningeleire i Sinai og lagt press på Egypt på at sivilbefolkningen kunne fått komme ut av disse krigsområdene, for det er selvfølgelig helt forferdelig å være sivil i et krigsområde. Men Hamas holder sivilbefolkningen i krigsområdene. Hamas opererer nå som militære enheter i sivil, blant sivile. Situasjonen for Israel er håpløs. Det er ikke et land i den vestlige verden som hadde utført disse operasjonene bedre enn det Israel gjør, og med en enorm fokus på å prøve å minimalisere lidelsene for sivilbefolkningen. Det er fakta. Og enhver som sier noe, han tar ikke peiling på hva de snakker om. Enhver som har noe politisk eller militær bakgrunn vet at det er sant. Og når det gjelder den langsiktige løsningen, så tror jeg at det er ikke mulig for meg å sitte og slå fast hva den ene løsningen er, men vi kan slå fast noen grunnleggende premisser som må ligge til grunn. Og det ene er at Gaza kan ikke styres av Hamas. Så enkelt er det. Og så må... jeg tror at Netanyahu skisserte noe som jeg tror kan være en løsning, nemlig slik det var før jødene, før Israel trakk seg ut, før i 2005, da Sharon var guvernør i Gaza, så forholdt han seg til klanlederne, til familielederne i Gaza, og det var en fredfull periode faktisk. Og så... på Vestbredden, så, eller Judea Samaria, så må vi huske på det at det i 2000 på Camp David, etter Osloavtalen var på en måte et veikart til fred. Det var en veikart til en selvstendig stat, om du vil, som Arafat gjorde det tydelig dagen etter. Han reiste til Johannesburg og holdt tale i moskeen og sa at hans vei var fremdeles jihad. Da husker jeg Jan Egeland gikk ut i norske medier og sa at han mener nok kulturell jihad. Ikke sant? Og det viser litt av denne uærlige retorikken rundt hele konseptet, hvor man ikke er villig til å ta det folk sier på alvor. Bill Clinton var det i 2000. Du kan lese biografien til Bill Clinton, hvor han gir Arafat en tydig skyld. Hillary Clinton har vært på TV nå etter 7. oktober og sagt det helt entydig. Ehud Barak, Israels statsminister, ga Arafat på Camp David i 2000 så mye som overhovedet var mulig for å fremdeles opprettholde illusionen om Israel. Og Arafat gikk fra de forhandlingene og sa nei uten å komme med noen motforslag, som sa at hvis du gir meg dette i tillegg, så er jeg enig. Ehud Olmert, statsminister i 2008, gikk enda lengre. Akkurat det samme skjedde. Palestinske selvstyremyndighet, innsatt av Oslo og Gro Harlem Brundtland, gikk fra det samme uten noe forslag. De vil rett og slett ikke ha en stat ved siden av Israel. De vil ha en stat på ruinene av Israel. Og før den sneggen blir løst, før de får tydelig at det er ikke noe alternativ å bygge en stat på ruinen av Israel, så er ikke det faktisk en reell samarbeidspartner, for da ståler du bare konflikten. Jeg tror at en løsning for dette området kan være som vi har i Irak nå, i Nord-Irak, hvor du har Kurdistan Regional Government, som er en autonom, hva skal jeg si, underlagt Bagdad, når det gjelder utenriks, sikkerhet, militært, alt sånt, men har indre selvstyre i Nord-Irak før den kurdiske regionen. Det fungerer veldig bra. Det er det eneste området i hele Levanten hvor kristne er trygge. Det er under Kurdistans regjering. Autonomt. De kan drive business, de kan drive masse sånne ting, og de har, peshmergaen har militært kontroll på sine områder, men det er underlagt Iraks regjering. Det er en modell
som kanskje kunne fungere, hvor Israel opprettholder suverenitet over Judea og Samaria. For det som du sier, jeg tror det er 15-16 kilometer på det smaleste ifra Middelhavet og til det som er den grønne linje, eller våpenhvilelinjen fra 1967. Og det er ikke en general i verden som kan forsvare et sånt land. Hvis du lander på Ben Gurion, selv om du er fra AUF og sitter på et fly, så vil altså en såkalt palestinsk stat da, på den grønne linjen som de snakker om som en tostatsløsning, som de sier er grensene, det er ikke noe grenser, det er bare en våpenhvilelinje. Innflyvningen til Ben Gurion er jo rett i nedskytningslinje, og vi ser jo de rakettene som kommer fra Gaza. Hvis de hadde blitt skutt fra Samaria, da, eller fra Vestbredden, så hadde jo tatt Ben Gurion og flyene med en gang. Så jeg tror at du må over et helt annet spor, og du må si det at... Altså det blir i praksis ikke noe to-stat, det vil ikke være noe stat, det vil ikke være noe suveren stat, det er umulig å tenke seg en suveren palestinsk stat i de områdene, fordi, hva skal jeg si, trusselen mot Israel er simpelthen for stor, realistisk sett. Ja, helt konkret, så enkelt kan du si det. Og så må du igjen gå tilbake til det som er realiteten, at det er to stater i Palestina. Det er en arabisk stat som heter Jordan, og det er en arabisk stat som, jødisk stat som heter Israel. Og jeg tror at du må bruke det rammeverket i tillegg til det jeg nå har skissert. For hvis, og det er litt, jeg skulle ønske alle som hører hadde lyst til å dra ned til Israel og se. Da kan du dra til Barkan Industrial Area, som ligger da på innsiden av den grønne linje, om du vil, hvor der er, jeg tror det er 350 bedrifter. Det er en næringspark som er etablert av Israel, eller jøder da, forferdelige settlerne, hvor siste gang jeg besøkte en bedrift der, en stor bedrift med et par hundre ansatte, bedriftseieren og patenthaveren er jøde, lagersjefen er araber, bor oppe i en av disse byene oppe på Vestbredden, omtrent like mange ansatte araber og jøder, alle har de samme helseforsikringene, alle de samme sykeforsikringene, alle den samme lønnen. Annet hvert år så tar han alle arbeiderne med på ferie for at de skal ha fellesskap. Det er ikke en av de som vil bort ifra samarbeid med jødene. De aller fleste nå, tror jeg, på i Judea og Samaria, de ønsker faktisk en bedre økonomisk fremtid. De ønsker utdannelse for barna sine. Og jeg tror at hvis Vesten, hvis det internasjonale samfunnet hadde vært mer opptatt av å ta kontroll på ekstremismen, og male en fremtid av håp, så er det kanskje noe av det viktigste vi kan gjøre akkurat nå. Men vi kan ikke la terroristene seire slik man marsjerer i gatene i Oslo og legger til rette for noe. La oss fylle opp kaffekoppene før vi går på neste tema. La oss holde oss litt fortsatt utenriks. Situasjonen i Ukraina. Hva tenker du om det nå? Jeg tenker at det er for tvil, rett og slett. Jeg tenker at det er Vestfronten all over again. Mennesker dør, mennesker lemlestes, mennesker lider, infrastruktur ødelegges. Og spørsmålet er for hva? Og vi, jeg hadde jo noen artikler på Reset i gamle dager, hvor jeg advarte mot dette før i perioden etter 2014, hvor jeg skrev at hvis vi ender i en krig med Russland, så er det tidenes mest unødvendige og meningsløse krig. Minsk-avtalen var et meget godt stykke politisk håndverk.
som både Ukraina og Russland kunne leve med. Og da Russland angrep Ukraina, så uttalte jeg vel både skriftlig og i intervjuer at man umiddelbart burde ta tak i redningsbåten Minsk-avtalen og stå på den. Og i april så er det jo nå relativt kjent at Ukraina og Russland hadde en avtale hvor Russland skulle gå tilbake til linjene før angrepet, og hvor de skulle gå tilbake til Minsk-avtalen. Etter sigende så var Boris Johnson plutselig i Kiev, og jeg husker det veldig godt hvorfor plutselig var han i Kiev, og torpederte den enheten. Og etter det så har det jo gått i gal retning. Jeg ble også veldig kritisert fordi det var jo denne kornavtalen som lå på bordet, var det 19. juli, den ble inngått, og da, det var jo også tilbake, det var jo på, egentlig på grunnlag av arbeidet mitt i Afrika, fordi at Egypt, blant annet, som er et stort mottakerland av korn og hvete fra Ukraina, den afrikanske unionen advarte om sult i Afrika hvis ikke man fikk på plass en kornavtale. Og jeg husker at i mai så gikk jeg ut og argumenterte for dette her og ble kraftig kritisert for at jeg kunne overhodet snakke om at man skulle ha en avtale, og Russland var ikke mulig å forhandle med og greie. Så gikk FNs generalsekretær inn sammen med Tyrkia og fikk fremforhandlet den kornavtalen som sikret forsyninger også fra Ukraina ut. Så i etterkant så har jo Russland gått bort fra den, fordi han sier at vestlige land ikke har oppfylt sin del av avtalen, blant annet noe relatert til sanksjoner og åpenhet for russisk korn. Og nå er jo meldingen at Russland har jo økt sin produksjon av korn og hvete, og selger en del av de afrikanske landene som jeg tangerer og jobber i, får nok korn fra Russland, som styrker sin posisjon, mens jeg opplever at Ukraina vi kommer til en, det kulminerer jo hvor FRP's talsmann sier at USA må angripe Russland nærmest direkte. Så dette er jo ikke noe som går i riktig retning, og vi hørte. Men det er jo ikke noe som, holdt jeg på å si, amerikanerne er gale nok til å, de lytter ikke. Nei. Til Tybring-Gjedde, for å si det sånn, heldigvis. Det får vi jo takke amerikanerne for, men det sier noe om desperasjonen, altså i utviklingen, i hvordan vi ser på det. Men er ikke det nå på vei tilbake? Altså jeg, for min egen del så var jeg mer bekymret i høsten 2022 enn jeg er nå for hva vi kan finne på å framprovosere fra vestlig side. Nå er det jo, nå virker det jo å være, liksom, nå har vinden snudd, nå er ikke lenger entusiasmen for krig på vegne av, eller krig, stedfortredet krig med Ukraina i front mot Russland like stor. Man er i ferd med å få blikket andre steder. Man har enten, kan du si, oppnådd det, altså det man tror man kunne oppnå i form av å svekke Russland. Nå ser man at hva skal jeg si, styrkeforholdet har snudd og er til Russlands fordel, og nå ønsker man ikke noe framprovosering av noe ytterligere. Nå prøver man å se etter en vei ut som ikke innebærer at krigen trappes opp. Mens det var jo kanskje en illusjon da i 2022 på at Russland var i ferd med å slås. Det var bare på en måte å presse litt hardere, så ville man kunne kaste Russland helt ut og så videre. Mens det er, altså, dette utspillet til Tybring-Gjedde er ikke, det var ganske sånn perifert i forhold til hva du generelt hører. Det er riktig, men bare for å fullføre på en måte opptakten min til min refleksjon, så altså vi var på en måte inne i den litt sånn
samme litt sånn psykosen som det var under covid, hvor enhver dissens-tanke skal stigmatiseres nærmest som illegitim. Og hvis du hadde noen andre synspunkter enn Stoltenbergs NATO-linje om at vi skal frigjøre hele Ukraina, så var du nærmest putinist, ikke sant? Mm. Mens du faktisk hadde masse venner i Ukraina. Vi har liksom venner på Krim, altså dette er mennesker jeg kjenner på begge sider av disse frontene. Og så hadde du altså i sommer hvor det var ikke grenser for hvilken suksess den ukrainske offensiven skulle ha, og det var ganske langt ut på høsten hvor jeg hørte helt sentrale militære ledere snakke om suksessen i offensiven, helt til det egentlig ble slått fast at dette er ikke noe suksess. Man har egentlig etablert frontlinjer rundt det som egentlig minner om Minsk-avtalens politiske løsninger, da, som nå har blitt dødsskyttergraver for både unge russiske og ukrainske menn og kvinner. Så ja, Minsk-avtalen, for de som ikke på en måte kjenner til den, innebærer jo nå en stor grad av autonomi for de, altså for områdene i Donbass, altså de russiske, hovedsakelig av russisktalende områdene av Ukraina. Ikke sant? Nettopp. Mm. Det handler altså om ukrainsk integritet, suverenitet. Samtidig så erkjenner man at Donbass, altså Ukraina var jo et land hvor det var noen trekkes mot Russland, noen trekkes mot Vesten. Et ganske komplekst land når det gjelder politisk, akkurat det kunne vært en bro mellom øst og vest, i stedet for hadde blitt en gravplass mellom øst og vest. Og det var jo noe av det jeg prøvde å sette ord på tilbake i resetiden når jeg skrev noen innlegg der. Og den frykten som vi hadde er jo det som egentlig har skjedd, mener jeg, på grunn av politisk uklokskap. For Minsk-avtalen, igjen litt tilbake til Kurdistan, da. Kurdistan Regional Government, som har skapt fred og en plattform for økonomisk utvikling i Nord-Irak under gode ledere. Det var jo tanken i Minsk-avtalen, at Donbas skulle ha en form for autonomi, og hvor Krim skulle være sett separat. Og det var en avtale som Ukraina kunne leve med, og Russland kunne leve med, som åpenbart Vesten ikke kunne leve med. Og som Merkel sa, at for de vestlige landene som var en del av den, så var Minsk-avtalen på en måte bare en sånn stålment av tid. Så hvilket ambisjon eller motivasjon man hadde, det var helt sjokkerende å høre Biden snakke om varig svekkelse av Russland, eller regimeskifte, de skal styrte Putin. Altså tror man at dette er et land i et ubetydelig land et eller annet sted i den tredje verden, liksom. Så nå har åpenbart Russland styrket sin stilling. De er ikke isolert. Jeg husker jeg var i en debatt her i høst, hvor jeg skal ikke nevne navn, men hvor helt sentrale såkalte tenkere i Norge snakket om at det er liksom Russland mot resten av verden. Sentrale liksom forskere som jeg utfordret. Det var en som sa at den sørlige halvkule er på en måte mot Russland. Og jeg reiser jo og jobber stort sett i den sørlige halvkule, da. Og sa det at mitt nettverk, de jeg snakker med i Afrika, deler ikke dine tanker i det hele tatt, og du åpenbart tar utgangspunkt her til å representere dem. Så det var veldig interessant å høre, hvem har du snakket med? Så jeg gikk opp og snakket med vedkommende etterpå. Det endte jo bare i svada, ikke sant? Fordi at dette er bare kollektiv ønsketenkning i Vesten. Ja, og så er det i tillegg bare, det er for sånn en liten digresjon, men jeg kan bare si litt, ikke sant? Altså, norske forskere forsker egentlig generelt i veldig stor grad i Vesten. De sitter jo bare inne på kontorene sine og leser. Ikke sant? De leser ofte andre forskere som også bare leser. Så det blir en sånn der sirkel av folk som ikke vet egentlig hva de snakker om.
Og utenrikspolitisk, jeg har jo jobbet på Norsk Utenrikspolitisk Institutt, og det var sjokkerende hvor lavt nivå det var på kunnskapen, for en som kom utenfra, som hadde jobbet ute i konfliktområder, og sett hvordan ting fungerte i praksis, så var det jo, det er et fåtal av de som, det er et fåtal av de som klarer å sitte bare på et kontor og lese, og forstå hva som rent faktisk foregår i verden. Og det er jo, men ikke sant, så hvis du leser vestlige medier, vestlige forskningsrapporter, så er det sånn å si ønsketenkning, illusioner, rett og slett, i forhold til hva som foregår, og hva som reelt sett de tror kommer til å skje i fremtiden. Så det, men det er en digresjon, altså jeg deler din oppfatning der, altså det er forsvinnende få som faktisk har en puls, har hånda, har fingeren på pulsen på det som virkelig skjer ute. Mm. Altså, jeg tror at vi trenger et Reykjavik-møte. Altså, type Reagan, Gorbachev. Mm. Altså, noen voksne må sette seg ned og ta et overordnet målsetning, og det er ganske... Vi ser jo nå i Polen, Romania, Bulgaria, disse landene som nå blir oversvømmet av ukrainsk korn og hvete, hvor hele landbrukssektoren i disse landene nærmest er i en eksistensiell overlevelsessituasjon, fordi EU vil pålegge disse landene og ta imot korn som skulle vært solgt til resten av Afrika og til resten av verden. Verden trenger mat. Det å komme i en situasjon hvor vi, jeg har vært veldig kritisk til disse sanksjonene mot Russland også, som nærmest også var sånn der by default sanksjoner er et suksesskriterie. Altså oppe i Finnmark, hvor Øst-Finnmark, hvor næringslivet går østover, plutselig skal de pålegge sanksjoner som har null, absolutt null innflytelse på Russland og Ukraina-krigen. Og så reiser altså en leder for partiet Høyre og sier at dere kan ta det helt med ro, for dere skal få subsidier fra staten. Og så hva har skjedd med norsk politikk når en borgerlig partileder begynner å snakke om at vi skal redde egen befolkning med subsidier fra staten? For man opprettholder sanksjoner som har null politisk relevans, men som bare skader oss selv. Og man opprettholder sanksjoner som skader resten av verden, som Afrika ikke er interessert i det hele tatt. Og så sitter vi med problemene selv i Europa. Det er klart at toleransen i Bulgaria, Romania og Polen, som kommer ut av Sovjetblokken for 30 år siden og har klart å begynne å bygge noe økonomi, skal plutselig jammes ned igjen av idiotpolitikk styrt fra vestlige land. Men mener du vi i Vesten har NATOs ledere og altså medier, befolkningen for den saks skyld som ikke sa imot, har et stor del av ansvaret for den, at Russland angrep, at vi provoserte dem med ekspansjonen av NATO og lovnaden i 2008 til Ukraina om at de kunne bli medlemmer? Ja, jeg mener det, og jeg har fått så mye kjeft for det at nå betyr det ikke så mye lenger. Men jeg mener at NATOs politikk i forhold til Russland når det gjelder Ukraina har vært særdeles uklok. Og jeg mener at Russland har, det er ikke så mye aksjon som reaksjon. Når NATO ekspanderte til de gamle østeuropeiske landene, så var det greit. Til og med når NATO etablerte til Baltikum, så var det for så vidt greit. Men det Russland har sagt hele tiden, det er at Ukraina er en rød linje. Det skjer ikke. Ukraina blir ikke NATO-medlem. Så hva gjør man da? Man går inn og sier at nei, vi foreslår at Ukraina blir NATO-medlem. Altså, det er vel omtrent det mest stupide politiske prosjektet jeg har sett i moderne tid. Og hvis du husker på hvor vi begynte, da George Bush junior og Vladimir Putin hadde møte i Moskva, og de gikk tur sammen, og kom tilbake til pressen og sa at vi forstår hverandre, for vi har en felles trussel, vi har begge to tenåringsdøtre,
hvor han refererte til islamisme da. Igjen for å skille det fra de muslimske landene, sånn at ikke man går i denne blokkedelingen, så har vi på en måte klart, uansett hvordan man vurderer det, så har man klart å skyve Russland fra seg, et Russland som ønsket å være en del av det europeiske sikkerhetssamarbeidet, som ønsket, Putin sa jo at at hans største forbilde var Peter den Store, hans prosjekt var St. Petersburg og åpne Europa mot Vesten. Det vi ser nå, det er et Russland som lukker seg mot Vesten. Og det jeg advarte mot, som var min store bekymring, det var det at hvis Russland befinner seg i en kritisk situasjon slik de opplever den selv, så ville det skje noe i Midtøsten. Og det er akkurat det som har skjedd. Iran er nå en fantastisk trussel i Midtøsten. Og den tredje faktoren er jo selvfølgelig Taiwan. Og amerikanske politikere er nå mer opptatt av Kina og Taiwan. Og den strategiske destabiliseringen for vestlig økonomi og teknologi også, hvis Kina overtar Taiwan. Og det var vel Espen Barth Eide som sa det, at nå er den viktigste politiske situasjonen er Gaza. Ikke sant? Så dette som vi påpekte før det skjedde, er jo allerede i ferd med å skje, at Ukraina er i ferd med å komme i bakhev igjen. Plutselig er Gaza og Israel det viktigste i hele verden, og for amerikanerne så har de allerede fokus på Taiwan. Ikke sant? Så da sitter du igjen med stakkars ukrainere som sitter i skvisen, og hvordan skal du få en løsning? Norge tjener, Vesten tjener ingenting på å ha et evig fiendskap med Russland. Altså, du har skrevet en strålebok som heter «Hva truer Norge nå?». Og jeg skulle ønske at alle norske politikere hadde lest den boken når den kom ut. Altså, Russland er, om vi liker, altså Putin er jo en diktator, om du vil. Men altså, det er jo noen rettssaker borte i USA mot den hovedutfordreren til presidenten, sittende presidenten der også. Det er ikke så innmari svart og hvitt lenger, som vi en gang trodde. Russland er et brutalt land. De kjemper brutale kriger. Putin er ikke noe demokrat, sånn som vi kjenner det. Men vi har ikke noe, vi tjener ikke noe på en evig fiendskap til Russland. De er Europas østflanke. Altså, tenk deg hvis disse menneskene hadde lykkes med å varig svekke Russland, sentralmakten i Moskva, eller styrte Putin, tror de at det kommer en demokrat i stedet for? Står det en vestlig, Harvard-utdannet demokrat og bare venter på å få lov til å bli vestlig bak han? Nei, jeg tror ikke det gjør det. Nei. Og du kan bare tenke deg det vi har sett av migrasjonsproblematikk, hvis Russland virkelig bestemmer seg for å bruke alle midler for å presse oss, eller at Russland varig svekkes, sånn at hele Kaukasus og hele det territoriet blir åpent for migrasjon som man nå har over Middelhavet. Altså, det er sånne katastrofale scenarier som ligger til grunn. Vi tjener overhodet ingenting på å ha et evig fiendskap til Russland, snarere tvert imot. Nei, altså, jeg er jo enig med deg, ikke sant? Jeg skrev jo boken, jeg kom ut i 2015. Undertitlen er jo «Vestlig selvbedrag etter den kalde krigen». Og de selvbedragene har ikke blitt noe mindre på de snart 9 årene som har gått siden jeg ga ut den boken der. Og det jeg tilskriver det der er jo at det er en ideologisk komponent, det er en komponent i hvordan vi sosialiseres og utdanner oss, og hva vi tenker om verden som har brakt oss inn i den situasjonen. I hovedsak, hvor man snakker med mennesker om det i Vesten, så er de veldig overbevist om sin egen posisjon, og at det var riktig å presse Russland, og det,
dette argumentet om at hver stat skal kunne bestemme selv hvilken allianse de vil være. De man snakker med og har diskusjoner med, de er virkelig overbevist. Altså disse vanlige, hva skal jeg si, vanlige menneskene, forskerne, politikerne og så videre. I hovedsak så er min analyse, etter å ha jobbet med dem, at de tror på, de tror på sitt eget bullshit. De er overbevist om at det stemmer. Men så har de også Jeffrey Sachs kom ut med en artikkel nå i romhjula, hvor han, det er mye jeg er uenig med han i, men han var inne på, det, altså, argumentet hans der er at det er da dette militærindustrielle komplekset i USA som styrer, altså det vi må kalle den dype staten også, som styrer amerikansk politikk, som ikke er i amerikanernes egentlige interesse. Og den handler om at det simpelthen er veldig mye penger involvert og veldig mye penger å tjene på, at det foregår konflikter rundt omkring i verden som de kan produsere våpen til. Og de har dermed, hva skal jeg si, gjennom at de tilbyr stillinger, veldig godt betalte stillinger, til folk som jobber i Pentagon, utenrikskomplekset i USA, som får jobber i tenketanker og direkte jobber i noen av de fem store krigsprodusentene, så sørger man for at alle forstår underforstått at det er i amerikansk interesse, eller disse selskapenes interesse, å holde konflikter i gang rundt omkring for å selge våpen. Simpelt enn så enkelt. Det militærindustrielle kompleks. Og liksom, det han vel indikerer i det han påstår der, er at dette er de klar over selv. Altså, det er en kynisme i spillet. De vet at de ikke snakker sant. Jeg er litt uenig i den måten å beskrive kynismen i det. Jeg tror for veldig mange er lettere å tro på at du gjør noe godt. Så det er en kombinasjon av økonomisk egeninteresse kombinert med at det faller inn i en sånn ideologisk tradisjon, som også kan, jeg tror faktisk, skriver seg litt tilbake til kristendommen i forhold til å utbrede gode universalisme og så videre i forhold til noe som har blitt demokrati. Men hva tenker du om, hva skal jeg si, akkurat dette elementet med den økonomiske dimensjonen, det militærindustrielle kompleks og deres rolle i å presse fram en politikk som på mange måter for noen av oss, deg og meg inkludert, framstår som unødig provoserende i forhold til NATO-ekspansjon og inkluderingen av Ukraina? Hvor mye tror du det er ideologi, og hvor mye tror du det er økonomiske interesser, private økonomiske interesser som styrer? Vanskelig spørsmål. Du har i grunn oppsummert det ganske greit, hvor det er nok elementer av begge deler, tror jeg, men jeg har vanskeligheter med å forstå og se logikken i det USA har gjort i Ukraina. Jeg klarer ikke, vanligvis så klarer jeg ikke. Bortsett da fra at blir solgt våpen og enorme, altså titals milliarder dollar, ikke sant? Ja, det er klart, men på en måte, det begynte jo på en måte før det også. Victoria Nuland, som satt og diskuterte hvem som skulle sitte i regjering etter at de hadde skiftet ut der nede. Altså, jeg lurer på om det ligger noe mer ideologisk bak, men det, jeg er ikke så opptatt av å prøve å analysere ting jeg ikke egentlig helt har oversikt over, men det jeg kan si noe om, det er at man må i det minste gjøre noen konsekvensanalyser av den politikken man fører, og jeg tror at en del av disse, sånn som Jens Stoltenberg og en del av disse politikerne i Vesteuropa, jeg tror ikke de heller egentlig skjønner så mye av det du skisserer der. Jeg tror egentlig ikke de har den store analysen. Jeg tror de er på et helt annet plan, og det er klart at hvis du får, nå har vi en tofrontskrig. Amerikansk hangarskip er i Middelhavet. Houthiene har på vegne av Iran allerede hindret skip å gå
gjennom kanalen, de seiler nå rundt. Mm. Og det siste vi trenger, det er jo en krig med Kina i Taiwan, som er veldig sannsynlig kommer til å skje. Før Russland angrep Ukraina, så hadde vi ingenting av dette her. Nå er vi i en de facto to-sektor-krig. NATO, eller USA, kan plutselig befinne seg i en tre-sektor global krig. Det klarer vi ikke. Det tåler vi ikke. Det skrev, var det Klassekampen som skrev en eller annen bare overskriften at Norge må forberede seg på krig. Vel, vi har avviklet vår egen krigsevne. Det vil ta 15 år å bygge opp noe seriøs norsk forsvarsevne. Og vi har, Vesten har dumpet ammunisjon og alt det vi kan ned i Ukraina. Vi har svekket vår egen stilling til selvforsvar. Det kan det ikke være noe som helst tvil om, mens truslene eskalerer. Og det som men er det ikke litt, akkurat når det gjelder Norges situasjon, er det ikke litt riktig det forsvarssjefen, norske forsvarssjefen nylig var ute og sa, at det, trusselen mot Norge har blitt redusert som en følge av krigen i Ukraina, fordi Russland ikke har kapasitet til å, hva skal jeg si, angripe flere steder samtidig, inkludert Norge. Og det er... Altså, det er ikke noe, jeg har alltid stilt litt spørsmålstegn ved hvor realistisk dette scenarioet om et russisk angrep på Norge har vært. Men man kan si at det er kanskje enda mindre sannsynlig nå. For at, og hvis det er noe også Ukraina har, konflikten har vist, så er det også begrensningen i den konvensjonelle russiske militærkapasiteten. Den er ikke sånn en del av disse alarmistene har beskrevet den som. Som at Russland nærmest kan true hele NATOs østflanke på, samtidig. De har hatt mer enn nok med å håndtere en ganske dårlig forberedt ukrainsk motstand også. Mm. Sånn at strengt tatt, det er ikke norske farvann vi her ser. Det er mer det du sier, her kan Øst-Asia komme i spill, her kan Taiwan, Sør-Kina-havet komme i spill, og det er uansett veldig langt ut, det er veldig begrenset hva slags innsats Norge kunne bidratt med i et sånt område. Altså, jeg har aldri hatt noe direkte, altså, jeg tror ikke Russland har noe interesse av å angripe hele Europa, jeg tror ikke Russland har noe interesse av å angripe NATO-land, jeg tror ikke Russland har interesse av å angripe Norge. Men ting går fort i vår tid, og et land som ikke har en permanent forsvarsevne er veldig sårbar. Ting kan endre seg veldig fort, og det er for sent å begynne å bygge opp en forsvarsevne når vi ser vi trenger den. Mm. Jeg har alltid vært talsperson for et sterkt norsk forsvar, punktum. Mm. Tenker du da mobiliseringsforsvar, alle finsk modell igjen, at vi bør reetablere sånne ting også? For alle som har lyst til å se hva vi konkret mener, så kan gå inn på konservativt.no. Vi har ganske godt forsvarspolitisk konkrete forslag. Jeg mener å redusere heimevernet var en katastrofe. 80.000 mann og kvinner i heimevernet er en meget billig forsvarspremie. Katastrofe å legge ned sjøheimevernet, katastrofe å avvikle HV-spesialstyrker. Vi hadde Nike-batteriet som lå rundt Oslo, luftvern rundt sivile sentrale områder. Vi ser jo nå i Kiev, vi ser alle kriger etter de siste ti årene. Det er missil- og rakettangrep mot siviltette områder. Det å ikke ha, det å ikke ha etablert effektivt luftvern rundt Oslo, Bergen, Stavanger, de stod der helt den unnlatelsessynd som velgerne burde straffe. Vi burde ha hatt en brigade i Sør-Norge. Det er veldig glad for at forsvarssjefen og hærsjefen faktisk har tatt tak i. Vi har en meget god hærsjef i Norge som har noen veldig gode tanker for hvordan utnytte de ressursene han har. Det er klart at når sjøforsvaret ber om minimum 6 ubåter for å kunne opprettholde en våpenkapasitet, og politikerne gir de 4, så er det jo nesten et hån, ikke sant? Når du har F-35 på Ørlandet uten shelter, så er det jo et hån, ikke sant? Sånn at hele
Det er ikke så ekstremt mye da, men når man er opptatt av å gi penger ut av landet i stedet for å bruke pengene på forsvaret Norge, så er det noe galt med dagens politikere da. Og det handler egentlig ikke om at Russland er en permanent trussel, men det handler om vår generelle forsvarsevne og bidrag internasjonalt der hvor vi mener det er rett. Fordi vi vet at noen ganger er krig riktig. Det var riktig å bekjempe nazismen. Det var riktig det dagen og Normandi var riktig. Vi måtte legge Tyskland i grus før ondskapen var borte. Så vi vet at noen ganger er krig viktig, men det burde være absolutt det siste utveien. Og det bør i hvert fall ikke være en politisk redskap, slik det nærmest nå synes å være i Ukraina. Og det er helt forbløffende at du har jo jobbet i norsk fredstjeneste i Latinamerika. Erik Solheim har vært i Sri Lanka. De sitter nå og roper på at Israel ikke skal forsvare seg. Altså vi er voldsomt til fredsforhandlinger umiddelbart, unntatt Ukraina. Der har det vært å banne i kirken at noen skal snakke om fred i Ukraina og forhandlinger med et Russland som vi faktisk kunne forhandlet med. Hvorfor trodde det ble sånn? Altså vi gikk inn på mange måter i et, jeg skal kalle det en psykose, men det var, jeg tror alle vi som på en måte var litt kritiske følte på hvor langt du egentlig kunne gå i det du kunne si før du bare ble stigmatisert og stemplet som en putinist. Ja, ja. Hvordan hva har skjedd med på en måte ytringsfriheten vår og den demokratiske grunnlaget for den demokratiske debatten her i landet? Vi hadde jo samme under pandemien også. Altså, hva er det som har skjedd med... Det virker ikke å være noe toleranse. Det virker å være mye mindre toleranse for motforestillinger og debatt. Eller er jeg helt på jordet i den observasjonen? Nei, jeg tror du har helt rett. Og poenget er at dagens politiske generasjon har tatt så mange fatale feilgrep at jeg tror ikke de er interessert i å sette lys på det og debatt rundt konsekvensene. Og så ta noe sånn som disse kablene. Altså hvor NHO sier at det vil ikke gi noe prisøkning med disse kablene. Jeg tror Erna Solberg sa at kanskje 3 øre ekstra, liksom. Nå hadde vi en nytt knepp i en manglende demokrati og folkestyre ved at regjeringen og Høyre gav regjeringen mer fullmakter til unntakstilstander. Og Erna Solbergs bidrag var å stemple meningsmotstandere som konspirasjonsteoretikere. Det er nærmest farlig å argumentere mot Erna Solberg, fordi det er konspirasjonsteorier, og det kan bidra til mindre demokrati. Når hele bekymringen fra konservativt og FRP og alle de andre partiene var at dette er jo en forringelse av demokratiet. De selv sitter og erkjenner at det å måtte gå til Stortinget hindret noen av de verste beslutningene til Erna Solberg under pandemien. Så det er rett og slett et trangere argumentasjonsrom, og det som er skremmende, det er de etablerte mediene og politikerne som selv strammer inn det diskusjonsrommet. Og når et så glitrende tiltak som Reset kommer på banen, så har du altså sentrale advokater som kaller alle leserne for kloakrotter. Og så har vi en hatparagraf som skal hindre den type retorikk, og ingen ler på et øye. Så vi må bare erkjenne at vi er i en situasjon hvor det å bringe frem ulike synspunkter og bryne seg på ulike argumenter er mindre i praksis. Og det å stigmatisere og prøve å delegitimere en meningsmotstander er normen. Eneste måten til å håndtere det på, det er jo bare ikke bry seg om det, og fortsette som før, og må leve med det. Men vi lever jo i et land hvor folk med sentrale offentlige jobber skriver under pseudonym i offentligheten, fordi at represaliene er helt reelle. Og det så Norge er endret. Nei, jeg tror det er jo i forhold til dette med dette lovforslaget da, eller denne, som ligger der i forhold til den her smittevernloven, og at regjeringen skal gi seg selv større fullmakter og så videre, hvor det er jo hvis vi sier helt legitime
motforestillingen mot å, hva skal jeg si, bare gi fra seg den, eller gi den hver tid sittende regjeringen de fullmaktene der. Og så er det samtidig, men så er det samtidig, ikke sant, noen av disse bekymringene som dukker opp i forhold til hva skal jeg si, hva som foregår for eksempel når det gjelder da WHO og disse forhandlingene som er der i forhold til disse nye reglene for pandemihåndtering, hvor jeg nok, i hvert fall fra min observasjon, tenker at der er det en del konspirasjonsteorier ute og går. For jeg tror at, eller altså en tro på at WHO vil kunne få mer makt enn de reelt sett kommer til å få. Fordi, og de motforestillingene som der har kommet, eller det forsvaret for at disse forhandlingene foregår fra regjeringen og statssekretærenes side, er på en måte relativt gode argumenter. Vi sier at vi som stat kommer aldri til å akseptere at WHO bestemmer dette over oss. Og det tror jeg på en måte er reelt. At den makten, disse statlige aktørene, ønsker ikke å gi fra seg den makten. Det de gjerne kan sitte og gjøre i en sånn situasjon, det er å bruke WHO som et argument for å gjøre ting internt som de ønsker å gjøre. Altså, fortsatt så er det sånn at statene er de suverene aktørene, og det er snarere kontrollen over statene. Vi må være opptatt av at statene styres mest mulig demokratisk. For det gjelder disse overnasjonale organene, så i hvert fall en organisasjon der litt EU kan ha, hva skal jeg si, kan være noe større bekymring knyttet til en organisasjon som EU enn en organisasjon som WHO, etter min oppfatning. Det som diskuteres nå kommer ikke reelt sett til å bli vedtatt på samme måte som kan si at når det gjelder for eksempel Parisavtalen og disse internasjonale klimaavtalene, så er det bare argumenter som aktører i statene bruker for å fremme en agenda de allerede er ute etter. For eksempel sånn som vi ser nå med NHO, som jobber kraftfullt for grønn energi og grønn omstilling ut fra argumentet om at vi må gjøre det for å tilpasse oss klimamålene. Det er jo ikke sånn at NHO tillegger FNs klimapanel eller Parisavtalen noen vekt i seg selv. De ser det bare som en måte å argumentere for noe de selv ønsker å oppnå internt politisk. Hva tenker du om det? Er du, hvis du ser noe konkret, jeg vet du har vært ute, dere har vært ute i forhold til dette med den endringen i smittevernloven i Norge og så videre, men hva tenker du om disse forhandlingene som foregår med WHO i forhold til den myndigheten de skal ha? Er du bekymret over det? Altså, jeg er veldig bekymret over det. Jeg tror vi må rydde opp i begrepet konspirasjonsteori. Altså, det er mye vrøvel ute og går. Ja. Rett og slett masse, det er ikke konspirasjon, det er bare vås. Det er veldig mange påstander, og folk blir litt høy på ting de ikke kan verifisere, som virker veldig spennende, som er veldig dramatiske, og som ikke går an å lande i noe, hva skal jeg si, erkjennbar materiale. Da. Og det er noe av problemet, for det er jo liksom det man viser til, da, at det er så mye galskap, og dermed så blir alt galskap. Altså, verden, menneskets historie, er en historie om konspirasjoner. Maktovertagelser i bedrifter, hostile takeover i et selskap, maktskifte. Altså, konspirasjoner er jo en del av menneskehetens historie, og det at vi har plutselig fått et begrep hvor konspirasjonsteorier per se er noe meningsløst, det er jo helt meningsløst i seg selv. Ja. Men debatten ødelegges av at det er mye crazy der ute. Det er riktig. Men når det gjelder WHO, så var det altså et ganske radikalt forslag som Erna Solberg og Joe Biden ville ha frem i, ja, var det 22 eller 21, jeg husker ikke helt i farten, hvor de ville gi fullmakter til WHO, hvor Brexit-landet og hele Afrika sa nei.
Altså det var en reell votering hvor det ble stemt ned. Mm. Ikke sant? Og det var jo for at disse nasjonene ikke ville ha WHO som en overkikador, eller kunne være en global. WHO er jo en privat stiftelse. Mm. Hvem i all verden ved sine fulle fem kan tenke seg at en privat stiftelse med Bill Gates ved roret og en gammel marxist fra Etiopia skal kunne bestemme... Nei, men det er det jeg mener også, ikke sant? At det er så søkt at hvem i alle dager skulle kunne tenke seg at det ville gå igjennom. Nettopp, men det er jo takket være Afrika og de sørlige halvkulen at dette ikke gikk igjennom. Mm. Og hva var det det forslaget konkret gikk? Nei, altså det gikk jo på, det var vel Kjerkol som var helseminister som reiste ned til denne assemblyen til WHO og ønsket at WHO skulle ha større fullmakter i forhold til å definere pandemi og pålegge global respons på det. Mm. Og det er, etter mine begreper så er det ekstremt udemokratisk, og det er uintelligent. Hvorfor tror du det er et ønske om å gi dette et sånt, en økt fullmakt til en sånn privat stiftelse, som du kaller det, fra en norsk helseminister? Da? Nei, men vi er jo inne i en altså FNs migrasjonsplan, som Norge signerte. Det er Erna Solberg som statsminister, og Sylvi Listhaug var med i forhandlingene. Den gir jo migrasjonsrettigheter, ikke sant? Og det som forundrer meg, det er at hvis dette er så uproblematisk, hvorfor er det ikke mer åpenhet rundt det? Jeg ringte til Stortinget, til politikere, og spurte om de var kjent med hva Kjerkol presenterte WHO. Det var ingen av de politikerne jeg snakket om, så en gang visste at hun skulle dra. Mm. Langt mindre visste de hva Norge skulle gjøre der. To dager etterpå så har Afrika sagt nei til Norges forslag. Mm. Det synes jeg er ganske skremmende. Mm. FNs migrasjonsplan, da sendte jeg mye mailer til folk på Stortinget, og under regjeringen Erna Solberg hadde vi noe veldig morsomt. Du hadde regjerings-FRP, og så hadde du stortings-FRP. Og de var veldig mye i konflikt med hverandre. Mm. Så regjerings-FRP, sammen med Erna Solberg, de ville ikke presentere dette for Stortinget i det hele tatt, mens stortings-FRP krevde å få det i Stortinget. Da kom inn Eriksen Søreide, jeg satt i Stortinget, presenterte FNs migrasjonsplan som fullstendig uforpliktelig, bare gode ord og gode intensjoner. Lysbakken og Hareide fra SV og KrF gikk på talerstolen og nærmest beklaget seg og skjelte ut utenriksministeren for å kaste bort tiden deres på å redegjøre for dette var jo bare til å signere. Og i ettertid så sier man jo selvfølgelig, er det bindende, selvfølgelig er det forpliktende. Signerer vi på en avtale internasjonalt, så må det jo ha en hensikt. Mm. Det må jo være fordi at vi binder oss til noe, eller forplikter oss til noe, eller et eller annet sånt. Mm. Parisavtalen er litt annerledes, fordi at der har vi selv meldt inn våre mål. Mm. Så Espen Barth Eide og de andre luringene, de har satt opp et mål, og så kommer de ut og forteller oss i Norges befolkning, dette må vi gjøre for å oppnå de målene. Det er våre forpliktelser. Ja, hvem har pålagt oss? Nei, det er meg. Ja. Ok, så hvorfor er jeg interessert i å oppfølge dine lovnader når det er galskap? Mm. Ikke sant? Så det er en litt annen kategori avtale. Men ja, jeg skjønner det, men du tror ikke det også var motivasjonen, altså den på en måte for Kjerkol og regjeringen i forhold til WHO, da, at de ser, her er det noe hvis vi fremstiller det som om det kommer fra WHO, så vil det være lettere for oss å presse det gjennom politisk internt. At det er noe av den samme dynamikken som du beskriver i forhold til Parisavtalen. Det kommer fra oss selv, ikke sant? Vi gir det til synlighetene til en annen organisasjon, og så trekker vi det tilbake inn og bruker det som et argument internt. Mm. Ja, det kan godt være. Jeg kan ikke spekulere i motivasjon, jeg kan bare observere konsekvensene av de vedtakene som de gjør og den linjen som de følger, og konsekvensene er redusert folkestyre og mindre demokrati og større utrygghet, fordi at når man har vært gjennom en covid-håndtering, altså husk på det at Erna Solberg ville hemmeligstemple beslutningsgrunnlaget i 100 år. Stortinget satte til 60 år, og så var poenget med det. Mm. Da kunne det like gjerne vært 100, og de kunne satte til 0. Mm. Samtidig så snakker de om vi må ha tillit til myndighetene.
Ja, altså hvis de hadde satt det til null, og så forklart dette gjorde vi på grunn av, da kunne vi sagt, vet du hva, vi har tillit til dere. Dette make sense. Mm. Men altså når de kommer med drakoniske unntakstilstander over lang tid, og det går ut over barn og unge, og du har en president i USA som sier ta vaksinen for da smitter det ikke og du blir ikke syk, og så ser du at dette stemmer ikke, og så opprettholder man hemmeligholdelse, og så vil man overdra fullmakter enda lengre vekk fra de som lever i konsekvensen av det. Da er du tjukk i huet hvis ikke tilliten synker. Ja. Hva nevnte USA nå, hva håper du Donald Trump vinner presidentvalget i november? Ja, det håper jeg inderlig at han gjør. Det håper jeg inderlig at han gjør. Hvorfor det? Fordi at under Trump startet de ingen kriger. Under Trump så gikk jeg var i USA i jula. Jeg har masse familie i USA. USA er et land jeg elsker, eller elsket, for å si det sånn. Nå kjenner jeg det nesten ikke igjen. Det som har skjedd under... altså uansett så håper det blir en republikansk president. Det er alltid bedre. Det vi har sett av hvordan demokraterne har unnfallheten i forhold til vold og destruksjon fra Antifa og BLM-bevegelsen er helt skremmende. Indoktrineringen i universitetene er helt skremmende. Antisemitismen på de store universitetene nå er helt skremmende. Alt er fuelet av demokraterne. Vi ser red states, republikanske stater som Texas, Florida, som har guvernører som fører tradisjonell konservativ politikk. Demokrater flykter jo fra California og andre land som er ødelagt av woke og marxist-liberalisme. Jeg tror at ikke minst i forhold til Ukraina er det utrolig viktig at Trump kommer tilbake. Trump er skjelt ut for alt mulig rart. Han fikk Abrahamsavtalen. Større fredshåp i Midtøsten har vi ikke sett, tror jeg. Og han fikk Europa til å styrke NATO. Han ble omtalt som presidenten som ville ødelegge NATO, men han fikk jo alle land i Europa til å øke forsvarsbudsjettene og ta et større andel av sitt eget forsvar og NATO. Jeg tror det er utrolig viktig at, at Trump kommer tilbake. Jeg tror det er en god, også andre gode, DeSantis er en meget god presidentkandidat, har gjort en kjempejobb i Florida. Så det gjenstår å se, men det viktigste for valget i USA i 24, det er at det må ikke eksistere noe tvil om valgets integritet. For hvis, hva tror du om det da? Du var nettopp i USA. Er det bekymring rundt, rundt det, om det kommer til å være et legitimt valg? Ja, veldig. Altså Colorado har jo nå fratatt Trump muligheten til å være med i det republikanske primærvalget. Og det, han er ikke dømt for noen ting. Han er ikke tiltalt for noen ting. Men han er behandlet som om han er dømt og tiltalt for insurgency eller opprør. Det er det ingen i amerikansk høyesterett eller noe som helst. Det finnes ingenting mot Trump på det. Så de rettsprosessene som pågår mot Trump, det er jo en bananrepublikk verdig. Og det sier jo til og med demokrater. Altså demokratiske jusprofessorer og til og med demokratiske politikere. Det virker som Biden-regimet er panisk i forhold til å fjerne Trump før valget. Og det er et USA vi ikke kjenner. Og nå blir det veldig spennende å se. Nå har Høyesterett sagt at de skal ta opp Colorado sin beslutning. Fordi at hvis, det var en som sa at hvis lyset slukker i USA, da blir det mørkt i verden. Men er det, var det, altså jeg har behandlet det litt som en sånn mer kuriøs sak, hva Colorado gjorde, og det som du sier, nå er det jo, det er jo et flertall der i Høyesterett nå, av, hva skal jeg si, republikansk vinklet dommere, Som også mange av de ble innsatt av Trump, som gjør at det vil være meget overraskende, vil jeg si, om de kommer til at han er diskvalifisert fra å stille. Hvis du ser på, hva skal jeg si, potensielle politiske konsekvensene av noe sånt, så er det
hva skal jeg si, det vil simpelthen kunne skape en ekstremt eksplosiv situasjon i USA, som ut fra, hva skal jeg si, omstendighetene, så jeg tenkte at dette, det kommer ikke til å skje. Han kommer til å få stilt opp, og jeg tror han kommer til å vinne også. Noe annet ville på en måte er nesten litt sånn utenkelig, fordi scenarioet er virkelig skremmende i forhold til hvis de skulle lykkes med å diskvalifisere ham fra prosessen, så vil en betydelig del av den amerikanske befolkningen, tror jeg faktisk, reise seg opprør. Det kan føre til en borgerkrig hvis han ikke får stille. Dermed så har jeg egentlig, og vi har behandlet det litt i nyheter også, som en ikke-reell sak. Det er en kuriøs sak som foregår. Ja, det er noen ytterliggående krefter, men det kommer ikke til å komme igjennom. Hva tenker du om det? Hva fikk du inntrykk av når du var i USA nå? Nei, jeg tror du har helt rett, og jeg tror ikke det er en kuriøs sak. Jeg tror det er en veldig, veldig alvorlig sak. Og det var en stat til, som nå, en demokratisk stat, som også... Maine var det vel, som var inne på samme sporet. Mm. Det har jo akkurat kommet ut en Hollywood-film om borgerkrig i USA. Og når jeg var i USA nå, på nyhetene, så omtalte de det som ekstremt uansvarlig for Hollywood. Mm. Det er reell bekymring i USA. Polene er så ekstreme. Altså, husk på det at Portland, Minneapolis, disse såkalte, nå arresterte de tre i Florida for 6. januar, insurgency, mens disse enorme riotsene som var under Antifa og BLM, er helt i bakevjen. Du hadde Kamala Harris som samlet inn penger for legal defense for Antifa rioters, ikke sant? Mm. Trump gikk ut nå og sa at alle 6. januar dømte bør få amnesti. Mm. Altså, det er så ekstrem forskjellig virkelighetsoppfattelse. Du har jo militær bakgrunn, og vet betydningen av felles situasjonsforståelse. Mm. Ikke sant? Det er jo det du jobber for hele tiden, at før vi går til noen løsninger, så må vi ha felles situasjonsforståelse, og den er jo ikke eksisterende. Du hadde jo en Hillary Clinton som i hele Trumps presidentperiode sa at han var en illegitim president, at valget ikke var gyldig i 2016. Så det er ikke noe nytt at det er noen som sier at det var valgfusk, at Trump egentlig valgte. Det burde ikke være noe veldig stor issue i det hele tatt, for Hillary Clinton har sagt det hele tiden siden 2016 og sier det vel fortsatt. Men jeg tror at det som er bekymringsfullt med USA, det er at De er nærmere en konflikt som forlater den politiske arena til andre arenaer enn de har vært noen gang. Og hvis de faktisk lykkes med å delegitimere Trumps presidentkandidatur, da er jeg veldig bekymret for hva som kan skje. Ja, det er jeg virkelig også. Det ville vært en... Det ville simpelthen destabilisert USA fullstendig, sånn som det er nå. Men jeg forventer den situasjonen. Jeg tror ikke Høyesterett... Altså, det er mer enn nok grunn for Høyesterett til å la Trump stille, til at de også kommer til å rent faktisk gjøre det, med tanke på hvordan Høyesterett er ute. Men det sier jo litt om hvor viktig Høyesterett er, og hvor viktig de utnevnelsene er, og hvor tilfeldig det på mange måter er i forhold til når disse dommerne dør, og i hvilken president som sitter der, om det er demokraterne eller republikanerne som sitter der når en av dommerne på en måte må erstattes av en eller annen grunn. Erik Selle, det har vært en glede å ha deg tilbake som gjest, og vi må definitivt ta opp tråden igjen her før sommeren og før det nærmer seg valget i USA, og ikke minst også med tanke på hva som skjer internasjonalt. Men hva er, bare før vi kutter helt ut her, hva er det som er planene for konservativt fremover, og hvordan ser du situasjonen for dere? Nei, vi har 14 folkevalgte. Etter de jobber veldig bra i kommunestyrene og på fylkesting. Vi hadde jo
Jeg er veldig skuffet over departementet. Vi hadde jo en situasjon i Balsfjord hvor det manglet stemmesedler for konservativt store deler av søndagen på valgdagen, og vi ba om omvalg. Det lignet veldig på situasjonen i Moss, hvor det ble omvalg. Vi fikk ikke omvalg. Jeg mener vi ble snytt helt åpenbart, det kan vi dokumentere, for et mandat der. Jeg tror at alt det vi har snakket om i dag på en måte oppsummerer at det er et vakuum, det er behov for konservativ politikk i Norge. Høyre er ikke lenger et konservativt parti, dessverre. Jeg håper de vender tilbake til sine røtter. Jeg håper på en borgerlig renessanse på konservativ grunn, og vi ønsker å bidra til det. Så vi kommer til å jobbe bare trofast videre, bygge organisasjon, prøve å gjøre oss gjeldende. Veldig vanskelig å komme til i de etablerte mediene. Det er en no-platforming i norsk offentlighet som er ganske effektiv. Eneste gangen de skriver om meg, det er hvis de kan skrive et eller annet perifert eller negativt, men i stedet for å ta opp de sakene vi reiser. Men jeg tror det er veldig behov for det. Jeg tror det er behov for en styrket ny mediepolitikk, hvor vi får en variasjon i mediene i Norge. For det er litt sånn at det hjelper ikke hvis 10 stykker gjentar samme løgnen. Det er ikke sant bare fordi mange sier det. Og det er litt sånn jeg oppfatter den offentlige debatten i Norge. Det er sant fordi mange sier det, men det er bare mange som gjentar det samme mantra. Og da må vi, det viktigste for Norge, både for konservativt og for nasjonen vår, tror jeg, det er at vi må få tilbake den offentlige ordskiftet, den offentlige debatten, hvor man ikke drar konspirasjonsteorikortet mot en totalitær lovendring. Jeg tror at vi må få fjernet hatparagrafen, vi må få likestilling i debattnivået, vi må få tilbake ytringsfriheten, tryggheten i Danny Choi, er ikke det? Jeg så boken hans rett før vi gikk på her. Jeg synes den boken bør alle lese. Den synes jeg er veldig bekymringsfull. Unge mennesker som ikke tør å si det de mener på videregående skole. Jeg prater med masse studenter som opplever universitetsutdannelsen som konformitetskrav til normativitet. Kritisk tenkning er blåst bort. Så vi trenger å gjenreise de verdiene nasjonen ble bygget på, og det gjør ikke det etablerte politiske miljøet, det gjør ikke de etablerte mediene. Derfor så tror jeg folk må tørre å tenke selv, lese andre ting enn det som har mest pressestøtte, og lytte til politikere som ikke nødvendigvis sitter på Stortinget enda. Kloke ord. Takk, vi snakkes om ikke lenge. Takk for det.